Kann schon wie ganz einkaufen, na. Wie sie ganz einkaufen, na. Hör auf, wie ganz einkaufen, na. Wisst du nicht gekauft, yeah. Ja, da har vi, nå vi på sånn åndelig bandete nivå her. Velkommen til Kaffeslabberas med Marve. Dette da podcastens andre, hva jeg liker å kalle comeback, altså del 2. Vi måtte tippe over 50 episoder før vi fikk andre del 2. Hva jeg liker å kalle triumphant return. Ja, ikke sant. Og da hørte alle hvem det var, men dere som ser på så allerede det, men dere som hører på har også lest det, men jeg liker da å kjøre en intro først. Og denne gangen så det veldig kort. Dagens gjest Kaffeslabberas historiens andre tilbakevendte gjest, og hans forrige besøk da topp 5 mest hørte, sette, likte episode så langt. Siden sist har han droppet 2 mixtapes, 2 overflod av bars. Og i tillegg så han og podcastens tredje gjest, altså, eller hva som blir det, andre gjest. Tredje person i rommet, andre gjest. Femte vogn. Nei, femte hjul på vogna. Femte hjul på vogna. Ja, mm. Jeg vogna da, eller? Nei. Så, i hvert fall, Nils med Skills, velkommen tilbake. Velkommen Tuva Sivertsen. Dere aktuelle, det var det jeg prøvde å komme frem til, med et album som jeg har slitet noe jævlig med å si. Så jeg kjenner nå han læreren som har fått innvandrerbarn i klassen og skal si det for første gang. Let's go. Eis og peito. Ja, for å være ærlig, jeg tror kanskje ikke vi så perfekte på noen av oss heller. Jeg fikk faktisk en melding her om dagen fra storebror. Ja. Som jeg ikke ser så ofte mer, han bor på Granen nå. Men ja, han jo halvt finsk. Ja. Og han sa at vi hadde litt slapp i uttale. Jeg burde jo ha spurt han egentlig. Eisa Peita. Men Eisa Peita. Eisa Peita. Det er det beste jeg kan gjøre. Ok. Og jeg måtte google det. Og da fant jeg jo fram at hele barndommen min, når jeg satt på do, mm-hmm, og hadde lest baksiden på tannkremtuben og sjampoflaska, og så satt og leste på varmeovnen ved siden av do, så sto det ordet. Mm. Det der alle har det fra, liksom. Ja. Og det betyr jo da ikke dekk til ovnen? Eller ikke, må ikke tildekkes. Må ikke tildekkes, ja. Ja. Får ei overtekkes. Ja. Står det også. Kan du, tar du flere av de, flere av de som står? Ne pas couvrir. Do not cover. Ja, vi hadde en sånn ovn rett ved siden av dassen hjemme selv. Så. Og så greia var at Nils, vi skrev en cypher en gang hvor Nils hadde en Ace of Eight bar. Du sa det ordet i hvert fall. Og da, ja, det var det som var utgangspunktet faktisk. Ja. Jeg husker at jeg reagerte, eller at det var så jævla funny, for det sånn der, kom du på det liksom? Men catcha du det da med en gang? Du skjønte ja. Referansen? Ja. Ikke sant? Det bare kjenner jeg at, til tross for at jeg har jo brukt timesvis av å se på den ovnen, så catcha jeg ikke det, og selv ikke med coveret, hvor det en ovn. Nei, ikke sant? Da burde du kanskje ha ringt til. Ja. Men jeg kjenner jo at vi kommer jo ikke utenom at vi skal grave litt i deres felles historie. Nå har dere gjort litt intervjuer både sammen, og du, Nils, har gjort også angående det. Så jeg håper at jeg spør litt nye spørsmål, da, men litt generisk vi nødt til å bli i denne introen. Hva gjorde at... Bare for å hoppe til nåtid først. Hva gjorde at dere hadde lyst til å slippe et album sammen? Det var jo jeg som egentlig foreslo det. Jeg husker noe av det første du sa var sånn, jeg trodde ikke du ville det. Men nei, så jeg har jo rappet med Tuva hver uke i noen år da, som Tuva liksom kom på den der private cypheren vår. Ja. Som vi har hatt hver tirsdag i en halv år. Så jeg visste jo hvor et sinnssykt dope vi hadde blitt, liksom. Ja. Sinnssykt, sinnssykt god, liksom. Og vi har også litt smak at vi kan like å rappe på de samme beats, da. Passe litt på samme type ting, og så bare følte at det var... Det tror jeg er en av veldig, veldig få personer som jeg føler at både musikken, skrivingen og det personlige alt, at det noen jeg på en måte...
kan ha lyst til å gjøre mer enn en låt med da. Ja. Og dritgøy å bare rappe med noen liksom. Vi rapper jo back to back som fuck. Og at du, Tuva, var, var, var det riktig gjengitt reaksjon på spørsmålet om å lage skive? Ja, altså, ja, altså jeg var jo hypp på det som faen, men jeg liksom ja, sånn prestasjonsangsten kommer ganske fort da, jeg som har ja, Nils har, er jo ja, jeg har liksom hørt mye på Nils og sett opp til Nils jævlig lenge og på en måte, han er jo en sinnssykt god rapper, sånn at det føles litt sånn, oi, skal jeg opp i det der på en måte, det men jeg vet jo fra før at man må liksom ikke la sånne ting gå fra seg da, så Men det som jeg synes er litt fascinerende da, er jo at du er jo ikke hvem som helst hvis du liksom tar bort rap-greia, men ved å begynne å rappe og da gjøre intervju som rapper, så er det litt sånn nullstilt på en måte. Altså sånn jeg føler den ydmykheten du har i forhold til det å skulle gjøre en skive med Nils, det er jo... Du er jo en anerkjent tungvekter av en artist. Ja, ja, altså, ja. Altså, ok, la oss snu da. Hvis det skulle vært et sånn rap-sang-album, hadde du reagert på samme måte da? Eller hadde du tenkt at, nei, da er vi neck to neck? Ja, ja, det hadde vært noe annet, så klart. Men det er jo, det, det er jo fordi at jeg allerede er god i noe, så vet jeg jo hva som skal til for å bli det. Og dermed så, ja, så jeg har jo på en måte, helt fra jeg ble med på Cypheren og liksom begynte å faktisk liksom få til å rappe litt, da, så tenkte jeg, synes jeg var så jævlig gøy. Jeg har liksom ikke hatt så kick på noe siden jeg var ungdom, på en måte. Så jeg tenkte, da skal jeg i hvert fall, da skal jeg lære meg det ordentlig, liksom. Og bli god på en ting til, da. Det tror jeg, det og det, det har vært skikkelig det har vært skikkelig bra for resten av karrieren min på en måte, ikke karrieren da, men altså håndverket da, egentlig mest det har liksom blitt en mye mer habil låtskriver etter at jeg begynte å rappe mye, ja, jeg har skjønt ja, for det er andre koder du har knekt, eller jeg har bare fått pen game, som jeg ikke hadde før, jeg visste ikke at jeg ikke hadde det på en måte men jeg hadde ikke det. Så, det er liksom, man slipper unna med ganske mye hvis man, altså, det er selvfølgelig noe annet å skrive låter, altså synge, skrive viser og sånt som jeg har holdt på med. Da, du trenger ikke så mye tekst for det første, og den kan være vag, for å si det sånn. Sånn at man får ikke den mengdetreningen man får når man skriver rapvers, da, for da, da, ja, skriver jo... Men føler du at altså, det skinner igjennom i den andre musikken nå også? Ja, det gjør det altså. Og jeg merker på sånn, når jeg lager nytt materiale nå med Valkyrie Nostar, som er det bandet som jeg på en måte lever av å spille i da, så går det så sykt mye fortere enn det gjorde før, og... jeg er ikke like redd for å vise fram uferdige ting og liksom ja. alt. The rapper curse på en måte, men, ja, men gift og curse. men det er vel så mye en gift, altså, for at det da skjer det ting da. Altså, ja. Det går mye fortere. Og ja, bare blitt mer komfortabel. Men hva er forholdet ditt i rap sammen fra gammelt av da? Nei, altså jeg var jo aldri spesielt interessert i det måte, for at når jeg ble hektet på musikk, så ble jeg av en eller annen merkelig grunn hektet på liksom, ja, særlig hardingfelemusikk da, som jo er, ja, det er veldig, veldig undergrunn på en måte. Ja. så jeg drev jo liksom hele ungdomstida, så var jo det var jo det jeg liksom var oppe i. Jeg drev og hørte på sånne gamle arkivopptak med gamle spillemenn som og prøvde å herme og finne liksom, låter som ingen andre spilte. Og, ja, dere var nerda på det da. Sånn at, men jeg hørte jo på, selvfølgelig på liksom, shit som var populært på en måte. Jeg husker jeg hørte liksom, på Dirty Oppland og sånn. Og, ja. Selvfølgelig alt det der som var svært, svært da, Eminem og altså, ting som man ikke kunne unngå å høre på en måte. Men, ja. Men så...
Men da det jo mye fellestrekk allikevel da. Altså sånn bare de setningene med at jeg drev og hørte på gamle opptak med noen spillemenn. Det høres jo ut som halvparten av gjestene i den podcasten her da, som har hørt med noen tapes fra New York som fetteren smugglet nesten altså. Mm. Ja, det på en måte liksom samme greie. Jeg forstår at du er dritinteressert i noe som veldig få andre er interessert i da, ikke sant? Som var det da i hvert fall at det, så da finner man seg noen som er liksom into det samme og så så gjør man det for oss mot verden. Så, ja, det ja. Akkurat det, så det jo absolutt det jo samme greia. Ja. Nå jo ikke akkurat rap oss mot verden lenger. Nei, men... det har jo på en måte skjedd ting der, men det jo en ung sjanger, altså sånn, den musikken som jeg drev, altså en motsetning det, av det. Den er jo eldgammel, liksom. Ja. Så, ja. Men husker, for jeg møtte deg for første gang i 2009. Det her sånn dagen hvor jeg har flere sånne intervjuer hvor jeg har møtt folk og de ikke husker det. Ja. For dere som hører på så oser ansiktet til Tuva av det. Men dette var i 2009 på Victoria scene. Mm-hmm. Husker du hvor Hooga Troopers, ja? Ja. Jeg jobbet jo med Hooga Troopers på den tiden. Stemmer. Og da var det Hooga Troopers release party featuring Valkyrien All-Stars og Stor Overraskelse. Stemmer det. Ja, ja. Mm. Hva? Jeg hadde glemt at jeg spilte der, jeg husker at jeg var der og at jeg stod på siden av Risen og så på Hoga-showet. Men ja, vi spilte der også. Ja, dere var på plakaten. Jeg har faktisk har pusset opp et rom i nye huset i Bergen. Og da har jeg den konsertplakaten faktisk på veggen. Men før du går videre, kan jeg få lov å bare skyte inn en ting om den der rappen. Det er relevant i forhold til det du sa. La meg bare understreke liksom at selv om Tuva på en måte er famous fra noe annet, så er det på en måte en million ganger så smart og real som alle andre celebs som har prøvd seg på å rappe, liksom. Du ser noen Morten Abel type shit. Altså, først så var vi på en måte socially cool hella years uten å gjøre det på en måte. Så når hun begynte å komme på cypheren, så var det på en måte naturlig. Så kom jeg der og lærte seg å freestyle, og var mad nice på freestyle, lenge før jeg var nice på å skrive. Mm. Du har fucking gjort det så sinnssykt, sånn der stein på stein, og vært mad tålmodig, og put in hell hours. Så at alle andre nye rappere du hører om som kommer ut nå, de har ikke rappet mer enn Tuva, liksom. Nei, men det var kanskje litt det jeg skulle frem til i sted, at når jeg hørte på 9-timen intervjuet deres, så høres du ut som en debutant når du prater, fordi du prater om rap, som er et, det er jo heller ikke nytt craft for deg da. Du har jo, ja, som Nils sier, du har jo puttet deg med, worker mange som spilles på radio nå. Mm. Men jeg synes det er veldig fascinerende at en artist med dine meritter da frivillig begynner på nytt, og faktisk er id make about it. Det var heller det. Ja, ja, ja. Ja. Det var men som skritt. At det var lovord fra min side. Ja, jeg er sikkert alt for ydmyk til å være rapper egentlig. Eller sånn. Jeg har alltid tenkt på det. Det går fort. Det snur seg. Det snur seg kjapt. Nei, men det er alltid det som, eller det er rart det der. Det er liksom, det er veldig uvant. Det er at alle synes de selv er best. Det er sånn, jeg greier ikke å sette meg inn i det liksom. Sånn der, skal, synes du ikke, ja, men faen, er du tjukk i hul liksom? Du er jo ikke best. Altså, det er alltid noen som er bedre enn deg liksom. Det er derfor man holder på for å ha, ja. Fordi det går ikke an å bli best liksom. Ja. Jo, men der er det jo det sportselementet kommer inn i rap da. At hvis du driver med kampsport eller ski, så må du ha den jeg er best mentaliteten. Eller så Jeg skjønner det, og jeg synes det er fett. Men for meg så er det på en måte litt sånn fjernt. Så det er ikke sånn i i folkemusikkmiljø. Det er jo sikkert det, men man bare sier det ikke liksom. Nei. Der kommer det norske inn i bildet. Ja. Jeg har lyst til å bare brushe innom hvordan dere møttes for første gangen. Jeg vet at dere begge to har pratet litt om det tidligere, men jeg har skjønt at dere er litt sånn ulike i detaljene. Så jeg har egentlig lyst til å høre Tuva, kan du fortelle om ditt første møte med Nils? Ja.
Det var i Fredrikstad, i gamle byen i Fredrikstad. På et sånt... Det var en utescene, for at de skulle... Faen var det da? Det var noe med en bro. Jubileum for en bro. Jubileum for en bro. 100 eller 200 år. Ja, ser du det. Og da var Valkyrien boka inn for å spille der. Og det var også stor overraskelse. Så vi møtte de i en pause litt borti høgget der sånn. Og liksom bare tok en sigg og kom i prat. Og så ble vi liksom enige i løpet av den praten at vi skulle prøve å gjøre noe sammen på scenen da, i og med at vi alle skulle opp der og sånn. Og så gjorde vi det. Jeg husker ikke noen ting av hva vi gjorde, men det var... Er du enig, Nils? Ikke det første møtet? Nei, altså, Marius er ahead of you, for han har hørt et annet intervju med meg, der jeg forteller at jeg har hørt deg fortelle det sånn. Men jeg kan ikke huske at vi actually spilte sammen på scenen den kvelden. Jeg kan huske at vi bare jammet backstage, på en måte, og ble down. Men det eneste, det kan jo hende jeg til feil, men det eneste jeg husker fra scenen den kvelden, hvertfall, var å være på en måte uten døra. Og jeg husker til og med, jeg kjente deg ikke da. Og når jeg var ferdig å spille, sa du til meg, du rapper så jævlig pent. Ja. Hvilket jeg synes var ganske en nice kompliment. Mm. Men, så det må ha vært under deres show i så fall. Ja, det var nok det, det var nok det, ja. Jeg husker ikke det, men... Altså, nei, jeg husker det jo ikke heller, men jeg har det for meg. Det er en bedre historie hvis vi spilte sammen. jeg tror kanskje at neste gang vi spilte sammen var den første på scenen, på en måte. Men visste du hvem Nils var? Eller skrangelig? Det tror jeg ikke. Fuck you, da! Jeg husker den kvelden her. Du visste at broren din var fan, sa du. Oh, ja, faen. Ja, men det var godt enda. Jeg husker jo faen ikke... Nå kjenner jeg at jeg er sånn tabloid journalist. For nå driver jeg egentlig og egger der mot hverandre. Ja, men det er mulig det. Altså, men det stemmer at broderen var fan av Nils. Men jeg husker ikke liksom rekkefølgen på ting her. Men ja, ok. La oss si at så visste jeg hadde... Hvilket år var det her da? Kanskje 2007 eller noe. Ja, ikke sant? 7 eller 8 eller? Jo, da visste jeg hvem det var. Ja, fordi Slippfesten var i 2009, og da hadde dere vel kjent hverandre en stund, eller? Det vil jeg tro. Ja. Men visste du hvem Tuva var? Nei. Inntil folkemusikk? Jeg gjorde ikke det. Jeg fant jo ut da at altså, Tuva var jo allerede way famous. Ja. For de hadde jo blitt famous gjennom et primetime lørdags TV-show. Det var sånn Dan Børge Akerø-show, hva faen heter det? Men jeg hadde ikke fått med meg det. Nei. Men... Det er det altså, jeg trengte ikke å høre dem i mange sekunder for å skjønne at det her er noe spesielt på en måte. Jeg trengte ikke å vite noe egentlig. Sånn. Jeg tror det her må ha vært i 2005 eller noe sånt, altså. Ja, fordi jeg husker at vi spilte sammen på idrettsgallen i 2006 på Hamar. Oi, var det i 2006? Ja. Mm-hmm. Ja, ikke sant? Velkommen til podcasten, hvor alt er blurry, tidslinjer er forskyvet. Sånn er det med, rap er gøy, og tydeligvis også folkemusikk. Men, hva var liksom stien videre? Hvorfor ble det en sånn, hva var det som klikket? Hva var det som gjorde at dere... Det er jo veldig vanlig å treffe hverandre på et event, og så du er fet, og jeg er fet, og vi burde gjøre noe sammen, og så tar det 10 år før meg. Det var jo det at de drev med improvisert musikk, da. Mm. Og det var vi også veldig into, og var hipp på å liksom drive med, da. På den tiden der så hadde vi med oss instrumenter overalt hvor vi var, liksom. Vi spilte hele tiden, liksom... Det var en sånn rassia-stemning, altså rundt på fester og alt, det bare opp med fela, spille for folk da, for å liksom bare høre på oss, sånn, hele tiden. Og ja, skranglebein er jo ikke fremmed. For å prate med. For å liksom holde på sånn han heller da, så selvfølgelig, det var jo mye med bena å gjøre også, at han, altså,
Ja, liksom den veien fra å prate om skal vi gjøre noe til at det skjer, den er jo så sykt mye kortere med stor overraskelse enn alle andre. For at vi har ikke noen plan, og vi er alltid ready to go, liksom. Så og som vi snakket om i første episode, at Bena er jo helt ja, i en klasse for seg selv i networking og networking og det å crave etter å rappe foran folk til enhver tid, liksom. Looking for options til å rappe, liksom. Ja, men vi var jo på akkurat samme greia selv, så det passet bra. Og så så vi gjorde jo en del ting sammen, sånn. Jeg var jo med å synge litt her og der, og basically så var det jo på en måte først stor overraskelse og Valka som hooka opp mer enn specifically meg og Tuva, liksom. Ja. Men de to gruppene våre pleide å gjøre noen show sammen i året, liksom. En stund. Og så etter hvert så var jo Tuva var med på låtene mine og begynte å komme på Cypheren, og så har det jo utviklet seg over lang tid, liksom. Og så er det jo også jeg ble jeg liksom så mye battles da på grunn av Nils, egentlig, som liksom gjorde at jeg begynte å se på det. Og så så jeg jævlig mye battles over en del år da, sånn at på et eller annet tidspunkt så var jeg liksom plutselig den Nils kjente som var mest oppdatert på liksom. Tuva er den eneste jeg kan snakke battle rap med, nesten. Som på en måte er up on game, liksom. Så da var liksom det også, da. Men en ting som jeg, for jeg følte også det at jeg også oppdaget jo Valkyrie and Allstars fordi dere linket opp med stor overraskelse, som på en måte gjorde at dere tredde inn i en verden som, eller inn i boblen jeg levde i, som veldig mange som driver med rap gjør, da. Og så var det jo det Hoga-eventet. Og så følte jeg at det som skjedde med deg, som veldig ofte skjer når rappere plutselig får tilgang til noen som er flink til å synge, det er jo, kan ikke du synge refrenger på denne, eller, så du begynte å dukke opp på litt refrenger her og der. Ja. Gjengir jeg det riktig, at det ble litt sånn at folk bare, oi, du kan synge? Ja, de som jeg hang med, på en måte, så, når de hadde et eller annet hook de trengte sang på, så var det. Men da var det liksom, for deg så var det fortsatt bare, her synger jeg. Når kom liksom tanken av at du hadde lyst til å rappe selv? Den kom nok liksom sikkert før jeg ville innrømme, ja. Men jeg var veldig usikker på om det i det hele tatt lot seg gjøre, på en måte. Og så er det noe med jeg er jo liksom, jeg vet ikke, det satt litt langt inne å liksom være sånn godt voksen dame som skal begynne å rappe. Altså det er sånn, og jeg merker det når jeg snakker med folk som ikke er så interessert i rap. Når jeg snakker med folk om det, så er det sånn, når jeg er sånn, jeg hører du har begynt å rappe, så er det sånn, jeg hører jo hvordan det høres ut, liksom, og hvordan de tenker, hva de tenker når de sier det. Så det er jo liksom litt sånn, ja, det var litt sånn, noe litt sånn flaut med det, som sikkert også er sånn, ja, også en grunn til å på en måte ikke på en måte si fra om det før, eller på en måte var litt god da, for det, ja. Men var du også litt sånn redd for feedback fra miljøet, eller sånn, at folk skulle? Ikke egentlig, liksom, ikke egentlig, men jeg, jeg er jo hypp på at de som er flinke skal synes jeg er flink. Ja. Liksom. Men så, nei, jeg er ikke så jeg bryr meg ikke så veldig mye om hva folk synes, tror jeg. Men ja, jeg vil vel på en måte, nei, vet du faen. Jeg vil sikkert bare bli likt, jeg også. Ja. Men jeg tenker, nå skal jeg, vi må innom stjernekamp-greia, men ikke fordi du rappet og dro Eminem, men fordi når du skulle gjøre det, så var jo faktisk mentorene som kom inn i bildet, var jo da Son of Light, ja, som skulle gå igjennom da det å faktisk rappe og teknikk og
etter beste evne på en ettermiddag. Mm. Og DJ Vibeke som også skulle liksom komme inn og hinte litt angående og røre på seg og, ja, mens man rapper da. Ja. Og det er jo to heavyweights fra, på hver sin side da, som plutselig stepper inn og skal coache deg. Ja, ja. Hvordan var det? Fikk du noe, følte du at du satt igjen med noe av det som gjorde at du hadde noen form for grunnlag? Ja, det var supernice å henge med André da. Han er jo en usedvanlig hyggelig type liksom, og sånn veldig, han har liksom, vi har en sånn gjensidig respekt da, som, så det var nice. Det også var, det var Tommy T, tror jeg, som var i studio der når vi skulle liksom inn og øve der da, sånn da. Og da husker jeg, det var faktisk ganske kleint, for da hadde jeg bare tatt på meg noe da, liksom, klær, og så var nok det litt sånn, jeg så litt jo ut akkurat den dagen da. Det er litt sånn, jeg kan... Sånn som du hadde tatt på deg kostymen? Ja, så Tommy kommenterte det liksom bare, yes, kledde ut som hiphop liksom, og det bare, ja, det var, jeg husker at jeg ble flau start. Men ja, men altså det der coaching-greiene, det er jo mest for TV på en måte. Du får ikke veldig mye tid sammen med den coachen. Selv om i det tilfellet her så visste jeg jo at jeg kunne på en måte ringe Elise hvis jeg lurte på noe eller bla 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 sånn. Men altså i utgangspunktet så er det bare for kamera at de skal være sånn der, her øves det, altså bare nei, det er jo ikke det. Men, ja. Og det er jo, ikke sant, den rap-episoden hvert år, det er jo pute-TV. Altså man gleder seg jo til det fordi det gjør vondt. Det er forferdelig. Men det er også, ikke sant, fordi at det er ikke så, det er ikke en sjanger hvor det er veldig lett å kovre låter sånn uten videre, fordi at det er så personlig liksom. Det er ikke sånn kjempestor cover-kultur fra før. Nei, ikke sant, og det er jo en grunn til det, for at det blir jo ofte bare rart. Ja. Så, ja. Men det fødte ikke noen form for tanke det? Jo, liksom, jeg synes jo det var jævlig gøy og sånn, men det var jo bare, på en måte... En av mange sjangerer, kanskje? Ja, men jeg synes jo det var noe av det morsomste, også fordi at det er liksom, det er vanskelig da, du må liksom... den låta også var jo mye... Det var ikke dritmange steder å puste, liksom. Og så tenker jeg også det å velge Eminem i en sånn setting er litt som å liksom gå på Idol Edition og så gønne Whitney Houston. Du legger jo en viss form for bar i forhold til forventning og fallhøyde. Ja, det kan du si. Men ja, jeg øvde som far. Jeg tror aldri egentlig jeg har øvd så mye på noe noensinne, på en måte. For jeg ble sånn der, ok, det her skal gå, liksom. Så jeg begynte å øve, for man får egentlig en uke til å øve på hver sjanger, da. Men den der begynte, jeg visste at jeg skulle dra den, da. Så jeg begynte å øve på den lenge før, liksom. Så, for det er jo direkte sendt, det showet også, så det var jævlig skummelt da. Eller sånn, hvis du fucker opp, så er det fucket opp liksom. Ja, men det gjelder jo også rappere som skal fremføre dine egne låter, på en måte. Ja, ja. Altså, live TV er jo skummelt. Ja, det er det altså. I hvert fall når alle kan låta fra før. Ja, i hvert fall den, ja. Ja. Mm. Ja, du begynte jo å gå på skis, var litt dommer i skis etter hvert også. Var det ikke det? Jo. Eller drømmer jeg da? Sikker det? Mulig. Jeg har dømt noen battles, men jeg tror aldri noen av de kom på... Jo, jeg lurer på om jeg har sett det, at det er derfor jeg mener det. Jeg var på en del skis den. Jeg har battlet i skis, jeg rakk akkurat å battle før dere la ned. Men i hvert fall, du gjorde det, og så begynte du da å... Begynte du liksom å henge med og se på disse freestyle-tirsdagene, eller...? Det er jo liksom ikke sånn at man bare kan henge med og se på eller sånn. Det er jo på en måte, the rule er at man er med eller ikke er der på en måte da. Ja. Så jeg husker den aller første gangen var i studio til Tana Brix, tror jeg. Det var Alexander Kjellandsplass der. Da var det Hayokin og Teisnes var der, og du, jeg husker ikke om det var noen flere. Men da greide jeg ikke, altså da var det sånn der, ok, yes, jeg kan være med å freestille liksom, og da var det sånn, jeg fikk liksom stotteret fram et par ord i slengen, og så bare, liksom det var helt sånn der, jeg hadde undervurdert på en måte hvor vanskelig det var da, så var det sånn der, shit, det her går jo ikke liksom.
Og så, men så tok jeg liksom mot til meg ganske lenge etter det og ble med til Martin Massiv da, og Cypheren, når han hadde begynt å hoste Cypheren. Og da greide jeg å få til litt mer, men jeg husker jeg var liksom svett av hele kroppen liksom, og skalv, og det var sånn der, det er sånn følelse som jeg kan liksom ikke huske forrige gang jeg hadde den, sånn der, det her er liksom, du vet, sånn adrenalin, fordi at du bare du er redd og glad på en gang liksom, og ja. Bare prøver å skjerpe det. Så ble jeg litt sånn der, faen, jeg kan ikke suge så jævlig som det her, så jeg bare øvde som faen da. Men hvordan øvde du da? Gikk du hjem og liksom bare freestylet for deg selv? Ja, jeg pleide å jeg hadde liksom ansvaret for klesvasken i husholdningen på den tiden. Så ja. Det var jævla mye klesvask, så jeg pleide å bare fristille mens jeg hang opp klær. Det er så jævlig real at hjelp liksom. Men, og så når du begynte... Og i turnébilen med Valkyrien, de måtte liksom be meg stoppe ofte liksom. Men det er jo, den personen er jo litt slitsom, som insisterer på freestyle hele tiden. Ja, ja, kjempeslitsom, men jeg måtte jo bruke tida. Men hvor, ja, og, men har Nils vært noen form for mentor for deg? Har noen av de liksom, eller har du plukket opp litt fra alle, eller? Ja, alle på, jeg lærer jo av alle på Cypheren, på en måte. Det er jo mange der som er dødsrå, da. Ja. Ja. Så, fordi det jeg liksom sitter og tenker når jeg hører på albumet deres, er jo at dere på en måte har likhetstrekk da, som rappere, altså sånn. Ja, og det er jo, ja, jeg har jo på en måte helt klart lært veldig mye av Nils, og jeg liker Nils sin måte å skrive på da. Og, så liksom, ja, klart, jeg regner med... Det skinner jo sikkert igjennom, men det er også sånn, når vi rapper sammen, så tilpasser man seg jo også, da. Ikke sant? Man har jo liksom flere stemmer enn en, så man kan på en måte, ja, i hvert fall tenker jeg sånn, da, at jeg vet det, at liksom, hvem jeg musiserer med, det farger det jeg gjør veldig, da. Ja. Så klart. Men vil du også anta at det har skjedd deg som skjer alle andre kvinnelige rappere, at det blir snakk om ghostwriting og at det blir en sånn greie? Ja. Ja. Da kom det et lurt smil med en gang. Ja, ja, her har jeg hørt folk ymte frem på, ja. Ja. Det får man ikke gjort så mye med, men jeg vet jo, altså, alle som jobber med meg, vet at jeg skriver tingene mine selv. Så. Men hva tilfører Tuva deg og som rapper, Nils? Flere ting, altså så klart, når man lager en hel skive, så er det jo, for det første så kan jeg jo musikalsk sett mye som jeg ikke kan, fordi hun er jo liksom typ best i Norge til å synge, og jeg synger som en kråke liksom. Så det utvider jo spektret mye for hva man kan gjøre liksom. Men også bare det å, jeg og Tuva, vi actually på en måte rapper jo sammen liksom, back to back, way mer enn noen andre, skriver sitt sammen. Så da får jeg jo actually på en måte en fuckload med bars som jeg aldri hadde kommet på selv, fordi at jeg rimer på noe hun skrev liksom. Men jeg hadde aldri endt opp der liksom, hvis jeg skulle skrive alene liksom. Så jeg bare kommer til steder og linjer som jeg ikke hadde vært uten Tuva liksom. Bare fordi at det er det, vi hele tiden flipper hverandre shit, så ender man opp. Du kan aldri vite hvor det skal gå liksom. Hvor er vi to bars fra nå? Det kan være any fucking where, avhengig av hvem som tar en sving til venstre eller høyre liksom. Så det er veldig morsomt og uforutsigbart sånn. Men også litt med det der, ikke sant, jeg har jo på en måte, jeg har sett Tuva gå fra å ha lyst til å rappe til å lære seg det, til å bli dritnice. Og det er sånn der,
på samme måte som når du får kids, ikke sant, så, så kjenner du plutselig en sånn heller shit, sånn, åh, det her hadde jeg glemt hvordan det var, eller shit, ikke sant. At det er noen ting som liksom, bare som når Tuva begynte å bli god da, så plutselig begynte jeg å freestyle heller fort, en god del. Og det var sånn der, det, ikke sant, hun hadde jo aldri gjort det før, og hadde på en måte ikke klart det før, og så nå kunne det liksom. Og se den der gleden også når hun lekte seg med det. Og det bare minnte meg på bare, shit, det er dritlenge siden jeg rappet fort liksom. Og siden da har jeg rappet mad fort igjen på en måte. Og gjenfinner mye av den der barnslige gleden ved fuck around, bare fordi at ja, man blir litt påmint det liksom. Så jeg synes jeg har hatt way utbytte av det. Det er jo liksom sånn, både for min egen del og for de actual låtene liksom. Og så er det bare dødsdop, fordi at som sagt, jeg digger å rappe sammen med noen. Og det er ikke sånn der heller kandidater der ute liksom. Altså det er cool å lage en låt med noen, men jeg har alltid vært heller sånn kept a close circle. Og det er ikke så mange jeg slipper inn, og det må stemme på flere måter enn det musikalske da. Basically så føler jeg kanskje det er Tuva og Riz i verden som er så dope, og som jeg kom med like that. Og Riz har fucking tinnitus og kan nesten ikke høre på musikk engang, ikke sant? Så det er jo en gave til meg å på en måte ha en lekekammerat som er så sinnssykt dope, og som fucking came out of nowhere. Jeg bare synes det ordet er veldig gøy, lekekammerat, ja. Nei, men det er jo sånn det føles, ikke sant? Det er veldig, hele den stylen vår er jo veldig playful. Ja. Den back and forth greia. Og det er det som er mye av greia, altså, du sitter alene hjemme og på en måte grinder ut tracks. Det er litt mer sånn der monotont og ensomt da, enn at du på en måte, jeg passer Mac'en til Tuva, så vet jeg ikke hva som står der når jeg får den igjen på en måte, sånn. Det er litt mer spennende liksom. En annen ting som jeg har tenkt mye på når jeg hører på skiva, og nå kan jeg med hånda på hjertet si at jeg har hørt den 15-20 ganger. Takk. Og det er at Nils er jo kjent for å ha ganske høy andel av engelsk i språket sitt. Og det har på en måte du, har du også hatt en del sånn engelsk i språk fra før også? Fordi du også har litt det på skiva. Ja, det, men det, eller er det fordi at han slutter en linje på engelsk, og så har du ikke noen valg? Nei, men nei, jeg har nok. Det har jo eskalert som faen etter at jeg begynte å henge med Nils i regelmessig. Så. Ja, for jeg merker bare å intervjue Nils, så begynner jeg med det også. Ja, det er smittsomt liksom. Det var funny faktisk, for jeg så på forrige, en annen ting som jeg er så fæl på, den der gestikuleringen. Jeg så på det forrige intervjuet, så driver du og gestet. Ja, og det smitter som faen, og jeg bare, og jeg også har hørt. Men det er også, ikke sant, at man til og med har noen similar phrases, eller snakker litt likt, og så videre. Det er jo også bare å vise hvor organic dritten er, ikke sant? Det er ikke noe sånn der, bare en dame som er hella nice til å synge og famous, som jeg har klart å hukke opp, eller bestemt meg for å gjøre en skive med, eller, ikke sant? Det er sånn, Tuva var jo gudmora til faren min før vi hadde snakket. Gudmora til faren min, var det helt klima? Wow. Gudmora til sønnen min, før vi hadde snakket om å gjøre en skive. Og det er jo sånn der, som battle rap fans har vi reist til England og bare sofa sitt, og ikke sant, det er ikke det er fordi de har actually hengt ut også, ikke sant? Ja. Men nå var det mest fordi at jeg hørte forrige intervju, og så ledde han meg selv som bruker så mye engelsk plutselig. Og så har jeg hørt x antall ganger på den skiva, og så innsett at det er smittsom for veldig mange da. Ja, men det er det nok. Jeg har ikke tenkt på det selv, men du har helt sikkert litt. Men hva tenker du om at du gjør det selv, Nils? At andel engelsk i vokabulæret ditt? Altså jeg er jo på en måte, jeg prøver å være bevisst nok til at jeg kanskje kan tone ned litt i sånn sammenhenger hvor det er way upassende på en måte. Men for meg så var det sånn der, altså jævlig faktisk fra way back hadde på en måte en way mer crazy måte å snakke på. Jeg føler at jeg toner det ned. Jeg kanskje har beholdt en del av den der, jeg blander norsk og engelsk, kind of flowen. Men vi pleide å fucke mer rundt med å legge på en måte trykket på feil stavelser og all kinds of shit. Så jeg føler at jeg allerede er på en måte
normalisert meg en del da. Men jeg liker den der liksom, det er jo ikke noe kult å bare prate engelsk, men jeg liker den der flowen man kan oppnå ved å bare switche inn litt her og der liksom, som bare måten det flyter, som gjør at du har på en måte en signatur da, ikke sant? Man faktisk hører at det er han som prater. Til og med du kunne hørt, altså du kunne pitcha stemmen opp eller ned, ikke sant? Og du ville hørt på pacingen og phrasingen og alt det, ikke sant? Man har sin egen flow liksom. Det liker jeg. Det er jo noe jeg har, det er noe folk har sagt om deg i veldig mange år og som, men jeg bare tenkt på det nå, shit, det må jeg spørre om. Norsk rap svar på Vegard Harm. Det er sånn jeg ser på det. Ja, altså det var det. Nei, men nå er det jo Norges største influencer da, på sett og vis. Han er vel størst i Norge på Instagram. Men det er jo da en sånn VGTV. Fikk seg gullerute. Gullerute. Men han også er kjent for å snakke sånn 50-50. Er det ikke en del? Han er sikkert youngen. Jeg tenker det er han som er Instagram som skills. Ja. Jeg mener, jeg husker at det var en som skrev en sånn akademisk, altså det var en doktoravhandling eller et eller annet sånt. Ja, det er en dame som har lagd doktorgrad om min bruk av låneord i språket. Så vi er der. Men altså, la meg si det da. Link i bio. Eller, nei, altså, jeg har ikke hørt om han der Vegard Mafageren, men la meg si det at det er jo ikke bare å, det er jo ikke bare å bytte annet ord eller gjøre det firifiri. Altså, du kan mestre det å ha certain type of flow eller ikke, og det kan jo være super duper cornball. Man må jo på en måte ta valg as you go along, ikke sant? Det er ikke sånn at jeg synes det er generelt er noe dope å blande norsk og engelsk, eller at jeg co-signer andre som gjør det eller. Men jeg føler kanskje jeg mestrer det. Men I wouldn't know. Jeg lurer på hva prosenten din er, om det er liksom så mye som halvparten. Nei, jeg vet ikke, det er jo det var sikkert to damer som skrev inn med doktorgraden. Ja, for du har ikke lest den? Nei. Jeg vet ikke hva han kom fram til. Nei, jeg møtte henne på byen liksom, og hun fortalte meg at hun hadde analysert alle de der. Jeg pleide å pore opp sånne blogs, liksom, for skistivis, come and fuck must do cap tickets, bla bla bla, ikke sant? Så jeg har sett alle de der og analysert og klassifisert og bla bla bla. Ekstremt gøy faktisk. Nå er vi jo, har vi jo snart preika, eller vi har preika over 40 minutter, så jeg tenker at vi skal ta denne delen litt til end. Men jeg har lyst til å snakke litt grann om skiva sånn på tampen. Det er jo da hovedsakelig produsert av Soul Theory. Det skulle egentlig kun være produsert av han, eller? Nei, for det ikke vi har bestemt oss noe for det. Men vi hadde en del beats fra han før vi hadde endt opp med han i Soul Theory låter før vi hadde noen andre. Men det har litt sånn egentlig å gjøre med, jeg har jo på en måte consistently lagd en fuckload med låter de siste par årene. Og så har Tuva vært litt sånn, noen ganger kan og noen ganger kan og ikke på en måte. Og så er det litt random hvilke beats jeg har i det hun er her og er på og tilgjengelig på en måte. Sånn, vi hadde ikke bestemt oss for å lage en solo skive på en måte. Vi bare plutselig hadde ni låter vi ville putte ut som han hadde gjort alle liksom. Men hvordan, for det er liksom gøy at du har med Rumblin', synes jeg. Ja, absolutt, ass. Takk, jeg ventet for at du skulle si det. Jeg hadde egentlig tenkt å kjefte litt, fordi at jeg føler han er the most slept on i kaffeslabberaset. Han har nesten ikke blitt nevnt til nå, til tross for at, no hate, mad love og respekt til mine fellow medromerikinger som har blitt slabberert, Diaz og Stella, men han har vært så fucking huge part av karrieren til begge de. At navnet hans burde ha vært sagt noen flere ganger. Og ikke minst så er han duden som har produsert introen din. Ja. Så, og jeg har jo møtt, jeg har, Big Rumby. Jeg har møtt Rumblin to ganger på gata. Vi har snakket om å gjøre kaffeslabras. Men så har jeg sånn selvfølgelig favoritiserer jo veldig ofte rapperen over produsenten. Så jeg har jo jakta Clean mye, mye mer enn Rumblin. Men fortsatt da, så synes jeg det er jævlig kul. Rumblin har gjort mye annet enn Clean også da. Begge to er vel kvalifiserte gjester på en måte. Selvfølgelig, men samtidig da, så har jo han de to som Big City de siste årene liksom satsa på produksjon og mye mer sånn kommersielt over dammen type greie. Derfor synes jeg, det synes jeg kanskje er det kuleste, at det er litt sånn
Romerik tilbake til start. Kaine. Og Rumbi var første fyren utenfor Gjerdom som vi lagde en låt med. Ja. Da typ vi var 18 og han 16 eller sånn. Rumbi mener faktisk at vi sendte inn en låt til Grand T. Jeg kan ikke huske det, men han mener at den var med der en gang. Mic drop. Nei. Jo, men, hva, men hvordan kom det til? Fordi, fordi Rumblin har gjort sånne store ting, og hits, og i det hele tatt da, så bare blir det en eller annen sånn mindset om at ja, men han er jo, gjør noe sånn, chaser det, så jeg, hvordan kom det til? Altså for det første, Rumbi egentlig chaser ikke det da. Han har kind of been fed up, og vært mye mer klar for å ta shit rolig på en måte. Det er derfor han har flyttet tilbake til Lillestrøm. Mm. Og jeg har jo liksom been cool med Rumbi siden Way the Fuck Back. Mm. Så vi har jo felles venner og shit. Så jeg hørte at han hadde flyttet tilbake til Lillestrøm, og møtte han vel et par ganger på noen sånn parties typ felles jente og shit. Så tenkte jeg på det liksom at sånn der Rumbi har jeg synes det har vært kult å på en måte få han tilbake, liksom, ja. I norsk rap. Og soundet hans er rimelig forskjellig fra Soul Theory. Så jeg følte at ikke sant, med de 9 låtene vi hadde, så var ikke hiphop på en måte mer av det samme. Og det var ikke på en måte sånne der tøffe bangers, var liksom ikke det vi så etter. Så jeg følte at liksom kanskje jeg tenkte i hodet mitt at liksom det hadde vært dope hvis Rumbi kunne ville bidra. Mm. Så stakk jeg bare og besøkte den. Og hang ut med den. Og så viser det seg at nei, han har ikke lagd beats på typ 3-4 år liksom. For han var så mad fed up etter alt det kjøret. Han basically mixer og masterer og DJ på Martins liksom. Ja, back to basic. Ja, ja. Men så sier han at nei, siste måned liksom, så har han liksom fått lysten tilbake da. Så han har typ sånn, I don't know, 60-80 beats da, som ingen har hørt liksom. Og så han er klar for å get busy liksom. Så det var hella perfect timing, rett og slett. Og det er jo Rumbi som har skrudd hele skiva også. Kvalifisert folk. Soul Theory. Mm. Veldig flink, men han er med en beatmaker. Sånn tenker jeg da. Han er med beatmaker. Rumblin er jo veldig sånn produsent. Han har liksom helprodusert skiver og er mer på den der da. Hva? Og det føler jeg man hører når man hører de låtene dere har gjort med ham. Mm. Det er litt mer sånn coach og litt mer push og litt mer eller har tilført musikken. Sånn at jeg kan høre hvem det er før jeg liksom skulle sjekke. Mm. Er det lov å si det? Ja, så jeg synes absolutt at man kan høre hvem det er både på Rumbi og Soul Theory. Jo, selvfølgelig. Begge de har ja, sitt eget sound, sånn sett. Det er ganske ulik style, liksom. Og den ja, Rumbi sin ting er jo det er jo super clean, liksom. Ja. Det er sånn ja, merker det. Det er jo også på en måte, det er jo flere faktorer, liksom. For en ting er jo, ja, du hører. Men du hører jo også, ikke sant, det at vi lagde de Soul Theory-låtene først, og så var vi hypp på å gjøre noe annet, ikke sant? Ja. Så, ja, da blir du enda det. Større. Så det hadde blitt den forskjellen kanskje med en annen dude enn Rumbi også, ikke sant? Fordi vi var ute etter å gjøre noe som ikke var det samme som de låtene vi hadde, liksom. Mm. Men så klart, Rumbi er the perfect dude ja. Å gjøre det med, liksom. Men du, det her er veldig sånn nørdeprat, mm. Og her sant, så er det veldig mange navn som du plutselig, altså, jeg har nørda om det her i 20 år pluss da. Mm. Og sånn er det liksom å tråkke inn i en sånn verden hvor, hvor det er sånn, du møter en fyr for første gang, han er produsent, og så er liksom alle andre i rommet har en sånn åh, det er en historie, og den låta, og sånn ja, alle vet masse greier som ikke jeg vet. Men det, ja, det er jo men det er jo liksom bare å tråkle altså, det er jo bare en ting om gangen, man lærer liksom litt hele tiden, og sånn ja,
Altså, det er jo, vi var jo inne på det så vidt angående research i sted, at det er ikke bare heller å orientere seg i norsk rap, fordi det er så mye som ikke på en måte, det er ikke alt som er så tilgjengelig. Du kan ikke gå hjem og lese, men... Nei, men altså, jeg vet ikke, jeg bare prøver å liksom orientere meg etter hvert som jeg på en måte jobber da, og treffer nye folk og på en måte får plassert folk litt. Men så er det jo, Nils er jo, og kan jo mye da, så kan liksom sette meg litt inn i han, før så het han det, og han gjorde sånn, og liksom, alt det der da, så jeg får det jo liksom inn. Som prosessen har vært med Tuva, med den skiva her, så har jo ikke Tuva... Altså en ting er jo når man er sosialt rundt omkring, og man møter jo hele folk liksom, men akkurat med å lage skiva, så har jo ikke Tuva måttet forholde seg til hele fremmede egentlig. Jeg er jo på en måte rundt og prøver å fetche beats liksom, og så har jeg med kanskje, ok, de her, jeg føler vi kan gjøre det på den, kanskje sånn, ikke sant? Og så hvis hun fuck med det, så gjør vi det. Så men jeg bare er veldig glad i å høre Rambi sånn på releasen vår. Det var første gang jeg møtte henne. Ja, releasen som ble forhånds... Pre-leasen-party. Pre-leasen. Men ja, det var jo faktisk første gang Tuva møtte Rambi. Ja. Det har jo vært... vi spilte jo ikke inn i hans studio. Nei. Det har vært litt sånn... Men ja, det... Jeg er veldig sånn glad i å høre det fra utsiden da, fordi det er jo... Det her vi driver med, og i hvert fall den podcasten her, det er jo NM i navlebeskuene og boble og... Ja, men den podcasten her er jo faktisk, for sånne som meg, er det gull liksom, fordi at da får du den infoen fra de som har den, liksom. Ja. Så det er jo, det er dødskult. Det er, man, liksom, ja, en ting er at det er morsomt for folk som på en måte kan mimre tilbake og husker alt dette her og sånt, men det er også fett for folk som ikke har peiling, for da... Ja, det er... Så nå har vi skrytt av hverandre i dag også, nå, det her er bra, det er bra. Jeg føler nesten på det, sånn jeg visste ikke om jeg hadde tenkt noensinne å si det, men siden Marve er så fucking official, og det er liksom der historien skal fortelles, så kanskje også burde på en måte nevne det når det gjelder det at jeg lager en plate med Tuva og shit. At, selv om jeg har jo alltid hatt mad love fra, både som fan som, av musikken og digger av som person, så følte jeg på en måte kanskje litt sånn, jeg vet ikke om det er emo eller hippie å si eller whatever, men følte på en måte bittelitt ekstra connected siden hun redda livet mitt en gang. Sant, altså. Når jeg holdt på å bli påkjørt liksom. Og det var liksom en merkelig situasjon som... Skal vi utdype den? Ja, altså det var helt sykt. Vi var i London for å... ja, det var battlestemme som Don't Fall Up hadde. Var det en av de bursdagsventene, tror jeg? Ja, det tror jeg. I hvert fall så hadde vi sett battles hele dagen og kvelden liksom, og så skulle vi, ja, vi bodde hos broren til Nils som var liksom, som bodde i London da. Så var jeg på vei hjem, og så der er det jo, ja, bilene kjører jo på feil side da. Så, ja. Og å gå med Nils i trafikken i utgangspunktet kan være litt sånn nervepirrende. Da, men, liksom, men der var det jo enda verre, så og det var mørkt da, og, så, og det var ikke en veldig trafikert vei eller noen ting, det var ingen biler der, ingen mennesker, ingenting. Og så skal vi over veien, og Nils bare liksom ture på da, mens jeg blir stående, og så bare kommer det en bil jævlig fort liksom, og jeg ser, altså det her skjer så jævlig, det skjer så raskt da, men jeg rekker å liksom analysere og se at den bilen kommer til å treffe Nils, og så får jeg liksom, kroppen min liksom lager en lyd da, jeg husker ikke egentlig hvordan den var, men fikk liksom ropt, om jeg ropte navnet, jeg tror kanskje jeg ropte navnet ditt. Og Nils liksom reagerer med det sykeste ninja-hoppet jeg har sett liksom, hvor underkroppen skyter fram i en sånn her vilt tempo, sånn at ryggen og alt det der blir liksom hengende igjen. Beina liksom bare forsvinner sånn. Og så kjører den jævla bilen liksom her, altså, under ryggen på Nils liksom. Og det var så... Og jeg rakk til med å tenke, hva faen skal jeg si til...
eller hvordan skal jeg legge frem det her for broren til Nils da? Ja, fordi du Nils, tenkte at det gikk gærent liksom altså, ja, sånn. Men Nils ja. Er dev liksom ja. Oh, shit, og så bare og han I bilen, han ble sikkert livredd han også da så han liksom bremser ned da og skal sikkert ut og bare et eller annet og Nils bare, de beiner liksom så da bare snudde vi og løp da Ja. for ikke for kjeft. Men det var på en måte altså, det her var rett, det var en sving, ikke sant? Og ja. Så den bilen, den kom rett rundt svingen og de gikk forbanna fort på den veien da. Mm. Så den var helt sinn når jeg snudde huet mot venstre, så var den bilen helt sinnssykt nærme liksom. Ja. Og det gikk mad fort. Og altså hvis det hadde vært car on tape liksom. Ja. Men man kan nesten ikke si noe annet enn at det varpa, liksom. Ja. Altså, det nobody jumping like that, som det bare... Pff. Jeg har aldri sett noen gjøre en sånn kroppen min bevegelse. Hoppa uforklarlig framover. Ja. Halvannen meter, sånn at jeg snaia bilen, men fucking fra den måte sånn jeg gikk, sånn ingen kan instantly varpe halvannen meter framover, sånn. Jeg har fucking noen sånn... Jeg begynte seriøst å lure på om jeg var udødelig, eller om det noen sånn der... Altså ikke at jeg hypotester ut liksom Men sånn, det kan jo hende at liksom, You can't go till it's your time Det var sånn det føltes bare, oh, Det var helt bare Hvordan klarte jeg det liksom, oh, sånn, Det var weird as fuck Og når vi sto der etter jeg på en måte Så var det litt stille Sier Tuva bare sånn Det bra du spretten det, så, Men det I hvert fall for meg Den mest sånn der clear cut opplevelsen jeg hatt at noen redda livet mitt da ja. For det var så den svingen var så bra det bare no way at han kunne bremse liksom ja. Så han når han kom rundt svingen så var jeg der rett foran bilen på en måte så hvis hun ikke hadde ropt eller så jeg var jo helt I min egen verden hadde sett meg for til feil side liksom ja. Følte meg safe poenget her at Nils står I gjeld til meg ja Ja. Det det. Men hva mente du at det påvirket lysten? Ja, man føler seg litt sånn connected ja. På en måte da Til noen ja. Som straight up har reddet livet ditt ja. Og ikke bare reddet livet mitt heller Men sånn der Altså jeg skjønner jo at this shit sounds crazy Ingen kommer til å tro på at det var sånn det actually skjedde når de hører på Fordi så klart sånn det, du må være der ellers, men, ja. Men for meg så det jo noe av det weirdest shit jeg opplevde I livet mitt I tillegg til at jeg holdt på David Så var det en straight up kind of uforklarlig opplevelse All this Ja. Det bare et sånn merkelig øyeblikk I livet mitt da Og jeg jo heller glad for at jeg levende liksom ja. Og hun så nært forbundet med det da Ja, vakkert Ja, du redda deg selv egentlig da skal si. Ja, ja, men jeg hadde ikke hatt sjansen til det da nei. Så det, ikke sant, det jo Ja, ja, who the fuck knows hvor jeg tok den varpinga fra liksom Men... Nei, altså, du burde holde kurs Jeg tror ikke jeg kan gjenskape det uten å ha en bil som kommer mad fort mot meg, liksom Nei, ja, det sånn Jeg har bilen borte her, da, skal vi teste den på cam, se om du kan ja, men, recreate Det var også fordi at jeg, da hadde jeg ikke sett deg på en måte gjøre en sånn kjapp bevegelse For altså, jeg hadde ikke liksom Jeg har kjent han lenger enn deg, jeg har heller ikke sett det, så Jeg tror ikke jeg hadde sett deg løpe heller Men jeg vet at du kan løpe jævlig fort Ja, nei, folk pleier det ja. Men veien videre da Veldig generisk standard avslutningsspørsmål Men jeg tenker sånn dere en duo nå? Eller det Du har jo soloskiver på vei Hva, Tuva, det Har du 5 skiver som kommer til høsten du også? Ja, ja, det har jeg ikke altså Men jeg har har en skive med Valkyrien på gang som vi driver og lager nå I tillegg så Den heter Bars over fele Ja, ja Valkyrien og Bars Nei det jo liksom på en måte den musikken jo ja, hva skal jeg si det jo fortsatt på en måte mye sånn vi bruker mye fra tradisjonsmusikken da, men på en måte det en slags pop
merkelig popmusikk egentlig. Ja. Men ja, så har jeg har jo liksom planer om litt sånn solo rap-skive etter hvert og egentlig altså. Ja. Mm. Så jeg driver og ja, driver og så smått koker opp noen greier med noe med noen folk. Ja. Men hva grunnen til at dere valgte å ha et sånn gruppenavn med skive som heter samme? Bare kult at første skiva bare heter det samme, og første låta på skiva heter også Isapait. Ja. Men Daniel, ja. Daniel, hvis du hører på, så må du gå inn på der hvor du har lastet opp den skiva, og så må du legge inn Nils og Tuva som featuring på alle låter, sånn at den dukker opp på Appears On eller i ja. Fordi du ja, du må jo google for å klare å få jeg har allerede sendt en melding til Daniel om det ja. Ja, men nå er det kjef fra høyere hold og, fordi det det jo kjipt at det i disse dager da, med attention span til folk så det jo greit om folk ikke må lete det helt sant det altså. Med det sagt så det jo med så har vi jo tenkt å fortsette å bare lage låter sammen, liksom. Mm. Men da under det navnet? Ja. Ja. Absolutt, altså. Og det jo også... Ja. Panelovn-merch kommer til høsten. Du, det skal du ikke se bort fra. Skal jeg si for min del at Tuva vet, liksom, på en måte, jeg driver og skriver rap, på en måte. Mhm. Sånn uansett. Og hun er på en måte den eneste jeg kan leke med på den måten liksom. Hun har så mye muligheter og tilbud left and right. Og lager plutselig sånn, nei, jeg customiser musikk til det teaterstykket her og gjør this, that and the third liksom. Ja. Men hun vet at liksom når det passer og hun vil. For meg er det anytime, det er ikke noe stress i det hele tatt. Jeg vet at vi lager en enda bedre skive på, uten noe problem i det hele tatt liksom. Ja. Så. Det er funnig, for at av og til så er det liksom, så er det sånn, kan liksom Nils synes at jeg er liksom treig med å skrive og sånn da. Og så er det akkurat sånn liksom bare, har glemt at jeg driver med andre ting enn rap, liksom. Jeg har et par andre, andre ting i tillegg, altså. Men, så det er jo, for at det, men det, jeg synes på en måte det er et bra tegn. På en måte det at, for nå har jeg begynt å merke at liksom, rappingen har begynt å gå ut over ting. Ja. Andre ting. Og det er jo bra. Men har du noen tanker, har du noen tanker om at det kan være, for nå er jo Valkyrien det beinet du lener deg på, på en måte. At du står på begge beina, eller? Ja, det tror jeg, det, altså, det går helt fint. Det er på en måte Valkyrien, vi har spilt sammen i, hva er det, 15 år. Og det er liksom, det er hovedprosjektet til alle som er med i det og sånn kommer det fortsatt til å være, men hvis man skal liksom, jeg har jo planer om å være musiker til jeg tar kvelden, og da er det jævlig viktig å passe på at man ikke blir lei, altså, lei av seg selv og lei av de man jobber med, og det gjøres, det er ganske for meg så er det liksom. Jeg ser på det som nøkkelen, altså, å gjøre forskjellige ting, rett og slett. Ikke tillate seg selv å bli for komfortabel i det som man er best på, da. Ja. Ja, det har du jo bevist, da. For det er ikke bare ord, liksom. Fordi man kan alltid bli bedre, og det å bli god i noe annet vil alltid, på en måte, gagne det du dreier med i utgangspunktet, og omvendt. Men jeg regner jo med også at, ikke sant, jeg kommer aldri tom for spørsmål, det er et eller annet sted som må jo bare kutte det, men også at det er en del folk som har oppdaget deg via at du har begynt å rappe. Har noen av de glidd over i folkmusikken? Det vet jeg ikke, det hadde jo vært bra da, men nei, det vet jeg ikke, men det er funny, for det er jo, jeg treffer jo folk som bare kjenner meg som rapper plutselig nå, og det er jo dødsrart for meg. Ja. Og liksom, ja, det er morsomt, ass. Etter at jeg liksom begynte å, jeg hadde noen gjestevers her og der og sånn, så fikk jeg sånn friend requests på Facebook som jeg aldri har fått før. Ja. Og jeg bare, masse sånne. De som adder deg, men ikke sier noe. Ja, men det er funny da, det er jo,
Ja. Og jeg vil jo tro at hvis noen liksom virkelig måtte føler rappingen med at de liksom vil sjekke ut hva jeg gjør ellers så da, det ja. Får man håpe. Men altså uansett så, ja. Jeg gjør jo det her mest for at jeg synes det jævlig gøy. Ja. Ja, da jeg atter alene med Nils, og vi skal plukke opp tråden der vi slapp sist. Let's go, jeg regner med du husker hvor det var, det gjør ikke jeg. Ja, og jeg har litt sånn oppfølging, fordi på slutten av forrige episode så hoppet jeg litt grann for å touche på et par ting. Så det er et par ting vi hoppet over. Selv om det er helt utrolig med tanke på å snakke så lenge ikke og ikke komme lenger enn det vi gjorde. Kan jeg få lov å bare, som fan av Kaffeslabberas, bare ha et par generelle notes før vi går i gang, eller? Ja. Siden du vet det er Slabberas som write the official story. Ja. Det er kanskje en bare som jeg husker nå i hvert fall, men det var, jeg husker ikke hvilken episode det var. Jeg tipper probably... Vågar vil jeg tro. Nå er i hvert fall en episode der dere var inne på det å rappe i kassa, som det heter i Gjerdom da, eller i baris, som dere sier. Ja. Og så ble det sagt at ja, kongen av liksom, kassa på Vestlandet, det var Gearson liksom. Ja. Han bindu i nett. Og det stemmer jo helt sikkert, jeg var jo ikke der. Ja. Men så diskuterte dere hvem som er kongen av kassa på Østlandet. Ja. Og jeg husker ikke helt hvem det var dere kom frem til, men jeg husker i hvert fall at noen forskjellige navn ble kastet rundt og diskutert. Men jeg må bare for the record si at en som ble slept om der, og som helt klart er kongen av kassa i norsk hiphop, i hvert fall her da, ja. Det er Tjave liksom. Ja. Altså, seriøst liksom, back in the day før Madcon blowa, jeg husker liksom i begynnelsen jeg bodde i Oslo, Madcon spilte overalt liksom. Og alle så startet med at han kommer ut i kassa og ba, Oslo, er det noe liv her? Ja. Jeg tipper at jeg hadde sett Tjave in the flesh, liksom. Sikkert kanskje mellom, jeg tipper kanskje nærmere 20 ganger da, før jeg kunne si liksom sikkert av egen erfaring at han eier t-skjortet, liksom. Ja. Så, jeg føler at han ble slept on der, liksom. Det føler jeg bare må noteres, liksom. Men der, kongen av kassa på Østlandet, uten tvil, Tjave, liksom. Men jeg kjenner jo at Contender også er jo Oslo's Most Wanted, som faktisk olje seg inn før de gikk på scenen. Oh, shit. De gønna baby oil, og de hadde egne damer som olje dem inn før de gikk på scenen. Wow. Ja, det skal sies at sånn, en opptreden i kassa med olje, føler jeg teller som ganske mange i bare kassa. Ja, men la oss si, i hvert fall i vårt årtusen da, så er det Tjave. Ja. Hands down, liksom. Ja. Jeg bare følte han ble forbigått, liksom. Ja, jeg lurer på om vi snakket om Dreamen og Kave og sånn, tipper jeg, fordi de hadde jo beef over om det var greit å kjøre bare in the first place. Når det gjelder antall opptredener i kassa, så tror jeg at... alle, i hvert fall her på Østlandet, har langt igjen til Tjave, liksom. Ja. Note to self, spør om det en annen gjester. Ikke sant? Jeg har bare lyst til å nevne en liten ting til, også, bare for at ingen andre kan si det, liksom. For at når man ser på de her slabberasa med alle de her gamlingene, så hører man sånne der romantic talk, sånne der, og ja, man faktisk nå kan ikke skjønne hva hiphop var da. Ja. Den på en måte forbrødringa det var, og da på en måte idealene var actual skills, og du måtte gjøre noe, det var på en måte bars og delivery, og det var en sånn close-knit undergrunns-community, en subkultur, hvor man hadde kontakt på tvers av grenser, og så videre. Ja. La meg bare undersøke at det finnes nå også, og det heter battle rap. Ja. It's a fucking subculture som ingen vet om, der det bare gjelder å være dope, og der man er, har basically alle de samme idealene, liksom. Ja. Jeg bare hadde lyst til å nevne det. Ja. Har du flere på lista di? Nei, det var bra. Ja. Tusen takk for oppmerksomheten. Ja, det var hyggelig. Jeg satt jo og hørte på først Sharat i Sneak Peek podcast, for å ha spurt om mye ting som ikke faller meg naturlig å snakke om i det hele tatt. Så hvis du hører del 1 og del 2 av denne podcasten
og Tommy sin, så føler jeg det ikke noe mer å snakke om. Altså, det du vet om Nils da, da, du, da kan du ta eksamen, kjennes det ut som. Men problemet er det at ikke sant, det er det dere tror, men hver gang jeg er running out, jeg kan prate om meg selv, jeg liksom, tror at det fyrer deg, no problem. Men jeg har jo en, da en liste med ting som folk har spurt om, og som jeg har liksom notert at shit, det glemte man å snakke om sist. Nå fikk jeg snike inn den engelske greia med Tuva. Men det jeg glemte å nevne når vi snakket om point sist gang, var jo, for det første var jeg mad point-fan. Takk. Og jeg kjøpte point-demoen før vi ble kjent på nett. Fett. Og jeg hadde en sånn greie, jeg kjøpte norske rapputgiver, så ba jeg alle signere de. Bare sånn for at jeg figured at hvis jeg gjør det med alle, ja, så vil noen bli noe til slutt. Og da har jeg første signert. Så jeg fikk den tilsendt signert av dere, som sikkert ikke var noe dere gjorde fryktelig ofte når du sendte. Og så hadde du rett, for meg ble det noe. Og jeg husker at den flå den stil, var jeg så fan av den låta. Ja. Og det husker jeg også første gang når jeg så dere live på Sika Mechanico, så kunne jeg den. Fett. Ja, den låta føler jeg også var litt sånn egentlig både meg, hvordan jeg rappet, men også Niklas på den biten. Føler jeg akkurat der begynte vi på en måte å finne litt soundet vårt. Men Point Demon holder seg jævlig bra, det må jeg si. For nå har jeg jo sittet og hørt på den i 2019. Ja, jeg synes jo det er veldig faktisk. Chung, CYF, randomly satte på den. Sånn out of the blue når vi hang ut for en liten stund siden. En haug av folk liksom. For meg er det jo rart å høre det nå liksom. Men det er jo superfunny. Jo, men jeg tenker sånn, når dere, fordi Point var jo på en måte når dere kom litt ut av treverket og var noe nytt og sånn da, hvor liksom egentlig jævlig høy, hvor langt eller høyt dere hadde kommet kontra resten av landet, var litt sånn wow da. Og at takk ass, det hvor, må jeg si at det er sånn der, apropos det med Tuva og at hun var smart nok, lov i kjeft lenger. For oss var det jo litt samme greia, fordi vi holdt jo på å gjøre dem der, og ingen visste hvem vi var. Og det tok lang tid før noen av oss på en måte reached out til noen, eller ikke sant. Ja, jeg føler også det at vi hadde kommet ganske langt, og vi hadde flaks, men der, vi var på en måte de siste som ikke, jeg er akkurat gamle nok til at jeg har ikke en haug på en måte garbage demoer på nettet. Ja. Altså allerede i det hiphop.no begynte å bli papin og sånn. Jeg visste ikke om det, for jeg var sykt treig til å catche på internett. Men da det var sånn at det er ikke så kjapp enda da, for du fikk deg Instagram for to uker siden. Så aldri vært kjapp liksom. Men følg meg på Instagram da, jeg har tenkt å get busy. Den ekte Nils med skills. Den ekte Nils med skills. Hvor var vi? Jo, da allerede så når første gangen noen andre kunne legge ut noe jeg hadde gjort eller whatever da, sånn i det hele tatt, det var noe folk hadde tilgang på liksom, så var jeg allerede litt nice liksom, og hadde hatt veldig god tid til å på en måte finne et uttrykk da. Så for eksempel når jeg ble kjent med Skrangle, da hadde jo han på en måte vært famous. Men når han hørte de gamle demoene våre og sånn, så sa jeg han, og det var fuck, dere var mye bedre enn oss når vi var doing it liksom. Jo, men det var det, og det jeg skulle liksom fram til da. Jeg er stolt av å være fan first av folk da. Og selv om vi går way back og er venner, så er jeg fortsatt veldig fan av deg. Og så romantiserer jeg selvfølgelig den tiden da jeg var litt sånn ung og ble forelsket i rap på den måten. Men samtidig da, så følte jeg helt ærlig at det var liksom Johnny, Onkel P og dere som var på en sånn et hakk opp. Egentlig følte jeg det selv. Ja. De hadde også på en måte, ja, det var et hakk over som gjorde at det sto ut liksom. Det var jo fortsatt, ikke sant, vi alle
kollektivt fant jo ut på en måte hvordan man skulle rappe på norsk. Mm. Det var fortsatt mye mer mulig da å komme og ta på en måte et nytt skritt sånn der, og nå check me out liksom sånn, for det gikk jo fra liksom ikke sant, de første som rappet på norsk, det hørtes jo veldig reglete ut. Ja. Liksom. Mm. Ikke sant? Og så ja. Gradvis så skal vi liksom i fellesskap mot workout hvordan det her høres dope ut, ikke sant? Så. Ja. Men det er helt sidetracked da, men hva tenker du om? Fordi jeg føler at norsk battle rap er jo tilbake nesten på sånn reglerapping. At jeg føler veldig mye av, og de som kommer opp nå da, de som begynner å rappe nå, de legger til seg en sånn reglerappestil. Altså det er så veldig sånn klart at veldig mange som kommer til selv nå, legger til seg en sånn... Snakker du om på tracks nå, eller i battling? Nei, i battlinga. Ja, at man altså, legger til seg en sånn tone of voice, altså at man egentlig bare aper. Altså for å være ærlig, så jeg skulle jo gjerne likt at du sa noen navn på en måte, kanskje hvem du tenkte på, men ja. Jeg føler at noe av problemet med norsk battle rap da, ja. Det er at det er... av alle som kommer etter, la meg si, når Skisti vi begynte å få litt vind, vi var en gjeng med homies som startet det, ja. Som var meg, Drool, Skrangle, Biset, Smart, Definite, ikke sant? Ja. Ordentlig rappere på en måte. Når vi åpnet opp og begynte å ta med noen andre, så var det liksom, ja det var Roma og sånn, men så var det noen sånn unknown motherfuckers som var nice. Folk som Pats, Gimmick, INT, ja. Og så videre. Men de er rappere, de har drivet rappa først. Ja. Og så etter hvert så kommer du som kid som er bare basically battle rap fans, ja. Men de er ikke rappere, ja. Og de er kanskje ikke engang rap fans, så de rett og slett har ikke the pen game i bånd, og de høres ikke bra ut, ja. Så jeg tror at det du snakker om for meg, jeg tror det bare er rett og slett rookie flavor. Jo, men sånn, lillebroren min har begynt å battle alter i street cred, ja. Og han og veldig mange av de er jo akkurat det du sier. De er jo battle rap fans. Ja, ikke sant? Og så, når de da begynner å... Og så er det sånn, ja, dette høres ut som noe du har hørt... Eller... Men de høres ikke ut som ordentlige rappere. Nei. Fordi de er det ikke. Eller, jeg satt i går, og bare fordi at jeg digger podcasten til konkret, så satt jeg... Så jeg på... Skis TV Family. Så jeg på battle, en av battlene hans i går. Ja, som han actually battler i. Ja, ja. Ja, ja, mot drift. Ja, mot drift, ja. Ja. Og da så jeg tenkte, når jeg hørte han rappe, så tenkte jeg, da tenkte jeg også det samme der, at dette er bare hele fraser som er veldig sånn standard, noe man hadde hørt i Skis før, da. Eller sånn. Ja, konkret, han tror jeg på en måte, no disrespect til konkret, men jeg tror ikke han vet hva han skal gjøre i en battle, for han er bare alt for snill. Ja. Han kan være den eneste, jeg vet om som bare... Altså. Jo, men da, det var bare, du ville ha navn da, så jeg bare kom ja. På liksom umiddelbart, og jeg er ikke noe redd for å si navnet i det hele tatt, men jeg bare tror at den reglete battle rap fan flowen nye gamet var på en måte det som drepte battle rap litt, fordi det manglet INT og Gimmick og alle som liksom bare var rappere som bjeffa da. Og som er det vi håper nå å gjøre med YLTV Battles også, at vi får inn flere som bare... Altså, de har ikke nødvendigvis sett på Skis engang, hva jeg mener. Nei, det er ikke... Altså, greia er at talentpoolen er så liten. Ja. At det kan ikke funke sånn at... Ikke sant? I begynnelsen må man faktisk battle for respekt og anerkjennelse. Mm. Du gjør noen bra battles, du kanskje vinner mot noen flinke folk, så får du det. Og det som er fucked up med battle rap i forhold til andre idretter, ikke sant, er at det er veldig liten reward for consistency. Det er, i battling så er det sånn at fansen i huset sitt, så rater de deg ut fra det beste de har sett deg. Ja. Og hvis du skal ranke deg høyere, så må du gjøre det bedre enn det igjen. Så du har ikke noe særlig grunn til å battle hvis du ikke skal actually toppe deg selv, med mindre du tjener spenn. Skal det være... Og det som er problemet, ikke sant, er at folk kommer seg opp, får respekt, bla bla bla, vil ikke ta noe særlig bæros, på en måte hopper av. Fordi du har fått det ut av det som du kan. Ja. Kind of. Og så skal man liksom lage nye stjerner, på en måte. Ikke sant? Men de blir ikke nice fort nok.
Det er sånn å være på det kjøret, må, nei, du må gi rookies sjansen, du må bygge dem opp. Det funker ikke liksom, fordi townpoolen er for liten. Så hvis det skal funke long run, så må du ha cake til å paye folk, til å gidde å battle etter de er nice, etter de har fått det ut av det som de kan, på en måte respect-wise, bare fortsette å gjøre classics. Ja. Ikke sant? Og da er det sponsor som er eneste løsningen, mener jeg. Ja. Men man kan ikke være sånn at man skal hele tiden ha en ny folk, man må bygge profiler, ja. Og så må de ha liksom lange karrierer i battle rap, liksom. Ja. Sånn det er i statene, liksom, der det er et yrke, ikke sant? Ja, det var tidenes digresjon. Men jeg, det jeg begynte med da var Johnny og Onkel P. Dere gjorde jo da Faen er det med festen her. Det var første collab med dem, eller? Ja, actually så var det den andre med Johnny, men den første kom aldri ut. Jeg husker ikke hva det var, om det bare gikk en stund uten at du fikk den ut, og så synes jeg at den bare litt wack. Og så, jeg tror det, at det bare, det hadde gått, så synes jeg den var litt jalla eller samme, så da ville Johnny gjøre en ny. Mm. Ja, for den første, det var egentlig med meg og Jesper og Johnny og Defekt. Mm. Og så når den på en måte kokte bort i korn, så var det Johnny som på en måte dro i gang at vi skulle lage en ny. Mm. Og vi var der og lagde den. Altså at the time så var vi jo så rookies at vi kunne finne på å lage versa før vi hadde hook, ikke sant? Bare startet å skrive liksom. Så det var meg, Jesper og Johnny som satt der og hadde vel basically skrivet versa våre. Og så kom Paul. Han hadde vært gjort et eller annet. Og så lagde han hook liksom. Han hadde ikke vers på låta. Mm. Så det, jeg vet ikke om vi visste at han skulle dukke opp en gang, eller om det kanskje skulle være bare meg, Jesper og Johnny. Det husker jeg ikke, men det ble jo i hvert fall classic shit liksom. Ja, og den også er en låt som holder seg ganske bra og, helt enig og, men den var, sånn, den var jo første gangen jeg fikk så mye lov for et vers, på en måte. Jeg føler litt sånn der. Men det er jo klart, det var jo mange flere som fikk den med seg, fordi det var jo navnet som folk. Ja, ja, det var en av de første låtene som var ute med meg på hiphop.no. Mm. Og Johnny Onkel var jo super papin. Alle der som var på hiphop.no, hvis det kom ny track med dem, ja, ja. Så var det jo lastende kjapt. Den husker jeg fikk mad love for liksom. Mm. Og det var litt sånn der. Akkurat da så hadde jeg på en måte finnet litt mer fram til den der Nils-style. Mer sånn, jeg tror ikke noen hadde hørt noen rappe såpass rolig. Du kan ikke fucke med Nils. Mm. Ume fuck. Altså det var sånn, og når det er utrolig men sant som de, altså Dina var litt mer sånn clean og kontrollert med en puncher og jeg følte ingen hadde gjort akkurat den stylen da på norsk. Mm. Som jeg føler er som man kan se i dag også, at det er sånn Nils-stylen på en måte til en viss grad. Mm. Finns allerede der da liksom. Men hvordan hooka dere opp med dem liksom? I og med at du ikke, spesielt du, jeg husker ikke om Jesper var noe aktuell, men dere var ikke noe sånn hiphop.no folk. Nei, det var, nei, vi hooket opp med dem i byen liksom. Det var vel sånn, jeg husker ikke helt på en måte hvordan. Altså, jeg tror nok at kanskje den street spitten 03, mm. der jeg tappte mot Aksel, der tappte jo Paul mot Roma. Så jeg tror kanskje det var en av de første gangene jeg møtte den. Mm. Eller om jeg hadde møtt den på 0-0 før, jeg vet ikke helt. Og jeg husker også noen sånne der memories av en gang. En av de første gangene jeg møtte den var hjemme hos han da han bodde på Anker. Mm. Og Disney Killa var der. Og Julian. Det var vel Julian som hadde med meg sikkert, da han kjente Dennis eller han også. Mm. Men jeg husker det, altså det, Paul hadde så vidt begynte å få litt sånn underground buzz på en måte da. Mm. Men han var jo ikke noe sånn famous liksom. Men jeg husker han hadde sånn, ja, han er jo 4 år yngre enn meg, eller 3-4 år yngre enn meg. Mm. Så han var jo typ 84, I don't know, kanskje ja. Liksom 17-18 etter tegn da. Ja. Og jeg husker han hadde sånn der ark, sånn, ikke actual posters, men sånn sider fra The Source som er liksom rivet på veggen som posters. Sånn der Ghetto Boys og Big Pun og sånn der. Jeg husker jeg synes det var litt fascinering at han var på en måte så fan. Ja. Jeg var litt mer i den der, jeg er rapper selv på en måte, men sånn der, jeg var forbi den der å ha posters på veggen og på en måte sånn. Ja. Jeg synes det var funny
husker jeg. Jeg følte at den hadde bra passion da. Ja. Men tenkte du da det som jeg snakket om i stad, at dere på en måte var on a level og følte at det var liksom, var det gjevt å gjøre ting med han og Johnny? I og med at du ikke merket den internet-famen på kroppen? Ja. Ja, altså så klart det er jo alltid fett å møte på en måte like-minded folk og hooke opp og jobbe. Altså at the time så var jo ikke de noe super-duper famous heller. Jeg vet ikke om det her var, jeg kan ikke, altså det her var jo etter typ... At da vi lagde Hva faen er det med festen her og sånn. Det var jo etter Men de hadde jo en sånn internetfame fordi at Paul var jo den 8 Mile battlen på Egertorget som var før Straight Spitten. Og da husker jeg at det var Onkel P. Var det det? Mm. Det var etter. Ja, ok, men jeg husker i hvert fall Onkel P var liksom Buzz of the Town da. Det var liksom sånn. Men det var etter, altså det var etter Rockefeller-greien og sånn. Ja, ok. Så jeg følte at noen... Så når vi var rundt, så visste jo man faktisk hvem jeg var også. Men jeg synes jo så klart det var fett, både... Og jeg følte jo at jeg kanskje også... både Johnny Onkel og sånn som Kim og Roma. Det var liksom noen av oss som... For kanskje ikke de var like nice som meg Onkel, men de var nicere enn... Man følte på en måte at det var noen av oss som... Som var litt på sin undergrunn og... Som var på en måte litt nicere enn de som var ute. Følte man det kanskje akkurat på norsk på et visst tidspunkt. Og vi møtte jo hverandre rundt omkring på sånne der, jeg husker Fyrfyr Bunch arrangerte noen sånne cyphers hvor det var freestyle og sånne der. Onkel P kom og freestyle av Roma og... Man var liksom rundt in the same circles. Man spiller på sånn Sika Mechanico og liksom sånn jeg vet ikke helt hvor vi skulle med det. Nei, nei, det var bare det var en digresjon. Jeg ville bare... Ja, det var jo så klart kult å lage låter med dem. Og jeg husker også at Johnny var sinnssykt fan av beatsa til Nico. Ja. Og hva faen er det med den festen her? Er jo også et av Niklas sine ja, det er en fair fet moments. Beat. Dritfett beat. Som holder seg godt. Ja. Og den er så sinnssykt yo, liksom. Med scratching, og det er bare helt... Men den er jo fortsatt dangen. Ja. Så den er nesten litt sånn der. Akkurat der så føler jeg at han og Nasty var inne på noe sånn. Ja, de hadde knekt en eller annen slags kommerskode med hiphop. Altså sånn, det soundet var sånn at hvis du ikke nødvendigvis likte rap, så kunne du høre på en låt med de beatsa og et catchy hook og så, ja, det var bredere appell da. Bare på måten og med en del sånn lyder og ja, jeg vet ikke. Det var helt klart når det gjelder på digresjon, måte sånn, før noen hadde blitt noe da, talenter som var på den låta, så er det helt klart Niklas, ikke noe mindre enn alle andre på en måte. Ja, nei, jeg ville bare touche på, for når jeg satt og hørte på, og jeg vet jeg hadde mer om det i notatene mine sist, men akkurat det point-greiene, jeg ville touche litt på det. Nei, nå, det var kult å få nevnt. Jeg synes også den der, for meg var det to ganger på den tida da, at, altså da skal vi si mens vi alle lærte oss å rappe på norsk da, så var det to ganger at jeg gjorde et sånt vers hvor jeg fikk sånn her respons at veldig mange sa til meg at ja, det er det beste verset på norsk til nå. Ja. For da var det på en måte fortsatt, hva skal jeg si, målbart. Ja. Men det var, hva faen er det med festen her? Mhm. Og så var det gjesteverset mitt på en evig poesilåt som heter Langt Bort. Ja. Enten Langt Vekk eller Langt Bort. Langt Bort, ja. Shit. Ja. Den fikk jeg også sånn way love for når den kom. Ja. Og følte også det var sånn der... Litt annen måte å rappe og rappe om ting på en måte. Kanskje noen hadde gjort i dag på en måte, men... Som på norsk, da. Ja. Kjærat evig poesi. Kjærat. Nå hadde jeg en eller annen sånn strain of thought som, og snakket på engelsk som forsvant. Nei. Også en ting som jeg har fått litt spørsmål om er jo at du konsekvent fra starten har shoutet writere, hengt med writere, og det er en sånn hvis man hører katalogen din da, så er det veldig mye av det. Men hva er ditt eget utvistet forhold til graffiti?
Nej, så sån jag växte ju upp på den tiden när det var på något sån graph boom. Så alla hade ju en tag och alla skulle skriva och det gjorde vi också på något sätt. Ja. Och på ett tidspunkt så när man var 17, 18, 16, 17, 18 så var det på något en väldigt viktig del av livet liksom. Ja. Jag och egentligen crewet mitt vi var som bombekids. Mm. Det var ingen av oss som hade mad skills bortsett från Rakel som han var den yngste. Mm. Som fick vara med för han var lillebror till en av de homies och han blev mycket bättre än oss. Rest in peace. Men så jag är från den där generationen som är på något jag är inte vuxit upp med att se upp till de där gamla Burnerkongen egentligen. Jag har vuxit upp med att se upp till på en måte, train bombers och folk som har tags överallt. Och mm. Jag har sett på en måte, mer pris på en tag eller en throw-up oh, egentligen än på måte, en något sån där superduper flinkes 3D-piece upplägg mm. som jag måste workout liksom. Jag är sånt i dagsdato, jag kan bli klam i hacka av att se fet tag med drips sölj på en eller, på och, en säkringsbox allt jag vill säga. Nej, Bryson där på ett tidspunkt så fick jag på något sån livet mitt och vårt var så fick man på något andra grunder till att man inte ville ta chansen på å få politi hjem og liksom, ikke sant, du kunne ikke løpe rundt og drive og male på natta og sånn så da slutta man med det liksom, bare fordi det det var teit sjans å ta på en måte men men man slutta ikke å være fan på en måte sånn, jeg fortsatt fan jag har faktiskt liksom en kind of some graph themed låt coming out. Det hörs så lame ut när man säger det. Ja. Men den är mycket dopare än det tror. Jag jag kan feel it. Men nej fortsatt fan och då liksom då vi kom ut av Gjerdom, ikke sant? Fra, når du är från Gjerdom så måste du ju ut av bygda för att gå på videregående. Så då för det hade vi ju bara nästan bara skrivit i Gjerdom på något sätt. Mm. Och så började på Jessheim och på Jessheim var ju graph på något super poppin. De stora hjältarna var ju liksom Next of Ice. Mm. KB's crew fan for life liksom. Som är någon av de du har name droppat lite. Ja ja. Och fortsatt alltså blodfan av stilen till Next liksom som ja. Det är ett sån där det klassiska idealet för mig nästan. Men såklart många digger och jag är fan av såna kind of enkel Oslo graff mode sån. Jag var mad fan av Rakel faktiskt för jag blev känt med. Ja. Tagsans var så ridiculous ja. Liksom. Faktiskt så var det en dude en writer som skickade mig en melding på Facebook för bara lite under en vecka sedan mm. och han sa sån där och du vet inte vem jag är för jag är lite yngre liksom. Men jag har alltid sett upp till det. Jag visste om det var sin way back och jag har vuxit upp med att se upp till Rakel. Ja. Och han har fortalt mig att när han var 13 så blev han tagen med på sitt första tågmission av Rakel. Ja. Och han skickade mig bilder som jag aldrig har sett för att dritfete såna characters Rakel har lagt i som random buskar runt på Romerika. Fett. Så, ja, the legacy lives on. Då har vi väl egentligen gått förbi de ting jag önskar att brush up och toucha in om. Exakt. Så da kan vi begynne på del 2. Da befinner vi oss i 2005. Vi snakket litt grann sist gang. En gang i fremtiden så kommer jeg sikkert til å prøve å kryssklippe denne med del 1, sånn at vi får ordentlig del 1 og del 2, for nå hopper vi litt da. Men vi touchet jo litt på Rat Pack, og at det var to beatboxere, egentlig tre, fordi det kom inn en dansk. På slutten. Ja, han var jo på en måte det, som, det var jo gjesteopptredner på en måte ja. Men Shara Dambo, han er papin som fuck som kunstner nå ja. Han lager sånne dritfete, svære skulpturer og shit han er doing it real big liksom. Ja, skikkelig. Det så for en liten stund siden som bildet på Facebooken hans. For han dro til Korea for å utsmykke en park i Korea ja. Så er det sånn der typ liksom, I don't know 6 lanes eller 8 med biler i hver retning
highway hovedgata liksom, og så over hele så henger det sånn svært banner Welcome Thomas Dambo. Ja, shit ass. Ja, men han er jo, men han har jo hatt det i seg hele veien, altså sånn. Han har jo hatt en sånn spark, men det jeg skulle fram til var at før forrige podcast så spurte jeg Dambo om han hadde noe historier. Ja, ja. Og da sa han at han ble dratt med på en jordhoga tur hvor han holdt på å fryse ihjel. Jeg vet ikke om du husker Jeg husker ingenting av det, men hva kan jeg si? Sounds true. I don't know. Det var sikkert i Gjerdrum også. Ja, ja. Det har jo, altså, hoga-sesongen pleier jo ikke å være den kaldeste delen av året, men I don't know. Nei. Men det, Gjerdrum back in the day var jo kind of hoga-kultur. Ja. Faktisk. Det var første gang jeg var borte det. Altså, jeg vet ikke om Jesper kanskje har den footageen enda, men det er en sånn lattice story der at en gang back in the day, så på slutten av non-fiction, før de splittet opp, de spilte en gig i Oslo, så var det sånne interne konflikter i gruppa, så de dro fra Gore-Tex. Ja, stemmer det. Han sov litt på sofaen min blant annet. Ja, og han endte opp med å bo en uke hos Jesper. Ja. I Gjerdrum. Hang på ping og liksom, han var i Gjerdrum en uke liksom. Og der, jeg husker jeg hadde en sånn film av hans første møte med Hoka. Hvor han var den der, er stille i 15 sekunder, så bare, that was some good shit. For a minute there I didn't know where I was. Ja, han bodde, han sov et par netter oppe hjemme hos meg på Horsle i Bærum også. Hadde et par netter på sofaen der. Som jeg, ja, det hadde jeg helt glemt liksom. Men ja, Dambo ba meg også spørre deg, Nils, når han blir sulten. Ja. Nei, jeg har hatt noen sånne issues med liksom, særlig hvis det er kaffe og tobakk inne i bildet og sånn liksom, men at sånn der sultfølelsen kommer voldsomt brått liksom. Ja. Og hvis jeg da ikke får noe instantly liksom, så får jeg noen sånne der meget høylytte brekninger liksom. Ja. Så det er mange som blir satt ut første gangen liksom, de er vitne til brekkingsen på en måte. Ja. Mens the OG homies, de bare peker og ler og bare slapp av det går og sier det til nye folk som ikke har sett det før liksom. Men ja, altså Dambo husker du 14 år senere så, ja, ikke sant? Så ja, det gjorde impact. Ikke sant. Ja, det er sånn at det kan noen ganger på en måte passe dårlig liksom. Ja. Men det er ikke noe hold me back. Nå har jeg for eksempel med noen clementiner når jeg vet jeg skal drikke kaffe for å make sure. Ja, og det var noen sjokolade under bordet her også. Så we've taken no chances. Jeg ville også touche inn på first round knockout når vi er inne på, ja, 2005. Mm. Hvor du gikk mot Oral-B. Ja, ja. Mm. Det er actually, vil jeg tro, Norges historiens første written battle. Ja. Ja, det er, ja, altså av en størrelse sikkert da. Ja, men sånn foran en crowd, avtalt written battle, det er meg mot, ja, han. Men det var jo ikke noe som ble kommunisert til folk, så jeg vil tippe at jeg visste jo det, og folk som vet, eller sånn, folk som er litt oppegående, men jeg tror at ganske mange av de som gikk dit tenkte at det var freestyle, sånn som de var vant til. Kanskje fordi man var så vant til det, men for meg var det et poeng at det ikke skulle selges som freestyle. Og det er jo ikke det Oral-B kan på en måte. Nei. Og han fikk jo, han glemte jo teksten sin. Så ja. han blacka, ja. Jeg husker lite av det actual battle. Men han freestylet fordi, eller han begynte på en tekst han hadde skrevet, og så glemte han det helt. Og så ble det jo faktisk freestyle fra hans. Så det ble jo utklassering fordi han faktisk ikke kom med det. Ikke det at det nødvendigvis ikke hadde blitt det uansett, men det hadde det jo blitt, fordi han hadde jo på en måte ikke punchlines like that. Nei, men altså, men han han sa jo han det. Han gjorde jo bare greia si, sånn der. Men det var funny. Og for meg så var det jo sånn klassisk veldig meg da, at jeg
Jeg var jo fan av dere begge to. Jeg var jo en av de som høyligt var fan av Oral-B og bampa det, liksom. Jeg er fan av kjære Oral-B. Ja, vi visste jo hvem han var sin way the fuck back, siden Gaia flyttet til Nesodden. Og ble da med det klikket. Gaia, du pleide å være hype man på Oral-B-shows. Way the fuck back. Shit. Når ingen visste hvem Oral-B var, på en måte. Ja. Og jeg husker homien til Oral-B, han er featured på noen låter, jeg lurer på om han bare snakker på slutten eller noe, men han heter Coxy Cox, The Lion King. Ja, Lion King, ja. Ja, ja. Mad funny. Han også pleide å henge hos Gaia på Nesodden. Så vi hadde en sånn slags connection til de gutta. Ja. Det var ikke så mange som... Ja, digger av West Coast og... Nei, jeg husker det dritt godt. Jeg vet ikke hva som skjedde med han der i Lion King. Ja, fordi... dette... Nå bare hiver jeg inn med, når jeg kommer på ting. Men du er en ganske Richie Rich-fan. Veldig. Som ikke jeg tror vil nesten være litt sånn overraskende for folk, eller jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Jeg føler sånn her at... jeg føler at jeg har kanskje et... I hvert fall nå, min eldre dager, et ganske mye bredere register enn de fleste, men sånn... Den mest typiske måten som folk er vant til å høre meg rappe er jo ganske laidback. Ja. Jeg føler ikke at den er helt... Altså, jeg føler absolutt at Richie Rich er en av de rapperne du kan høre litt. Hvis du, ikke sant, du tar noen elementer herfra, noen derfra, ikke sant? Du hører kanskje, jeg har hørt litt på... Altså, jeg har også hørt mye på Snoop, men flowen til Snoop er jo hella inspirert av Richie Rich. Det er basert på Richie Rich sin flow. Det er jo samme greie. Men jeg har også gjort mye sånn der, selv om jeg alltid har hatt på en måte en sånn teknisk skrivestil, så har jeg alltid lagt vekt på å kunne gjøre ting enkelt også. Og ofte sånn som Richie Rich, du rimer ikke på den første linja, så putter du bare to enkle rim på den andre, og så går du videre. Så jeg føler absolutt at jeg har ting derfra også. Jeg skal stoppe deg, jeg lurer på om vi skal bytte stolen din, ja, for den piper faktisk. Oi. Stolen din piper? Ja, den har noe sånn high pitch knirke... Knirking, så du skal få den her. Tidligvis, det var i hvert fall sidetrack å bytte stol, men... Wardrobe change? Ja. Chair change. Jo, men... ja, hvordan husker du liksom opptakten til den battlen og etter The Aftermath? Ja, altså, den battlen, meg mot Oral-B, ja. Det var jo ikke noe... Det var jo bare et sånn, på en måte, show, liksom. Det var jo aldri noe kind of actual animosity mellom oss, eller... Han som arrangerte det her var jo Tech Rock. Ja, ja, ja. Og så vi hadde jo møter på en måte. Martin, Kontur og ja, den gjengen da. Ja, Martin var sikkert involvert også, men at the time så tror jeg ikke jeg kjente han. Nei. Men i hvert fall André. Og, så vi hadde jo møte hjemme hos André, meg og Oral-B, hvor vi avtalte hvordan det skulle være og sånn, og det var jo ikke noe. Det var jo aldri noe snev av stress. Nei. Men de ville kanskje selge det inn litt sånn, på en måte som quote-unquote real versus the fake, eller kanskje bruke litt av det der hatet mot Oral-B til å på en måte piske opp under. Ja, eller det ble bare selge greiene liksom. Det ble jo nesten litt sånn, jeg tror veldig mange nesten så det på som litt sånn East Coast versus West Coast, som er litt funny med tanke på jo, når man vet hva du har hørt på og hva du liker. Ja, ja, men det var jo så gjengs å hate på Oral-B. Mm. Ikke sant, folk tror mange sånne der, skal det være actual hiphop, så var det nesten sånn der du måtte sjekke av den boksen plikt, liksom, ja, ja, ja. Ja, ikke sant, bue litt på Oral-B det, på en måte. Så det var jo sånn sett, ikke at jeg husker så mye av battle, men jeg tror at for meg som allerede på en måte var det battle champ at the time og sånn, jeg tror det var bare å møte opp og rappe, så ville crowden hype på meg. Ja. Sånn. Ja. Jeg tenkte jeg skulle legge den ut, for jeg tror ikke den finnes ute på YouTube nå. Det var jo jeg som filmet den også. Ja, funny. Og da gikk jeg jo rundt i, jeg så noe footage av det her om dagen, jeg tror jeg hadde på meg sånn Young Jeezy t-skjorte. Faktisk, med den The Snowman på. Det ene, jeg husker, jeg lurer på, jeg er usikker på om første gang jeg møtte Ice,
Det tror jeg var på Bylarm i Tromsø, sånn at jeg snakket med det ordentlig. Men den battlen her tror jeg skjedde før. Ja. Og da hadde jeg aldri møtt Ice, men han var sammen med OB backstage. Og hatet på at homies av mine hadde sånne der plakater, sånne banners med sånne der anti-OB shit og sånn. Ja. Wow, what the fuck is this? Jeg husker Ice begynte å hate på det, men han visste ikke på en måte at jo, det her er avtalt som wrestling. Don't worry about it på en måte, men... Et annet sånn klassisk øyeblikk i hodet mitt da, fra det der, var jo også outfitten til Pimp, som jeg har snakket om i podcasten før, når han hadde sånn grønn Corfløy, tailor-made suit, og gikk med crunk juice på sånn bensinkanne. Og hadde sånn insisterte på å prate med folk når han poserte med sånn foten på veggen type mål. Ja, ja, han skulle alltid være sånn poster up som han kaller det. Pimp, han er hele nøys på iscenesette seg selv. Som også er veldig sånn vestkyst, sånn fra gammelt av liksom. Og så hopper vi inn i 2006, prøver å bevege oss noen år fremover i løpet av den podden her, kjenner jeg. Men det var 2006, så slapp jeg mixtapen Crossing Borders Volume 2, Norwegian Defense, og da hadde jeg med låta fra dere, om du husker det. Jeg husker ikke hva eller hvilken. Nei, det var da Nils med Skills featuring Rissimo, Jan the Man, Skranglebein og Katastrofe. Åja, ja, vi rappet på en sånn Scarface beat. Ja. Ja, ja. Og den var liksom da eksklusiv da for mixtapen min. Og det, jeg har jo jobbet med Katta og vært manageren hans og sånn, men det var jo du som introduserte meg. Put him on first! Ja, for, og jeg husker du ringte meg, fordi vi hadde snakket litt om at, det, at du skulle ha bidrag på tapen. Og så husker du ringte meg typ sammen fra Fredrikstad, og bare jeg har en sånn ny kar fra Fredrikstad, han er helt crazy, youngin. Er det greit om jeg tar den med, han er dritfett, jeg liksom går god for han i det hele tatt da. Og så husker jeg jo da, når jeg fikk låta, at jeg var helt sånn, hvem er han? Shit, han liksom, han går neck to neck med dere og liksom i det hele tatt da. Men hva, hvordan traff du han? Altså... Jeg traff han først. Første gang når vi hadde en sånn der skrivekursturné i Østfold, jeg og Bena. Ja. Jeg er usikker på om Bena visste hvem han var fra før, om han hadde på en måte ropt på Bena. Jeg er ikke sikker. Nei. Jeg tror ikke, men i hvert fall clearly han visste jo hvem Bena var. Altså. Ja. Hometown hero. At the time så var han typ 13 eller 14. Nei, det var han ikke. Eller jo da, ja. Okay. Da, ja. Ja, ja. Jeg gikk, for det her var jo en turné på, jeg husker ikke om det var 7. eller 8. klassinger liksom, eller, ja. Og i den klassen han gikk, så var jo han, altså generelt nesten på hele den turnéen, han var den eneste som på en måte var i gang litt. Han kunne på en måte, hadde skjønt en god del ting fra før liksom. Ja. Du måtte ikke lære han helt fra scratch liksom. Og jeg husker vi prøvde å få dem til å... Prøvde å forklare dem litt sånn at, ja, ikke sant, du gjør det sånn og sånn her, distribuer dem, og så er det nice hvis du klarer å ikke si ting helt rett frem, men komme opp med noe some kind of metaphor punchlines, eller bla bla bla. Skulle de sitte og bare tenke litt på, liksom, og så skrev han, det er som å glemme å levere inn lotto-kupongen, du har ikke sjans til å vinne. Men det var sånn der, at the time, ingen andre i 8. klassen gjorde noe sånt, på en måte. Så han var jo... Mer interessert og gått i gang da liksom. Og så litt senere så betalte kommunen oss for å holde en sånn workshop for noen interesserte kids, som var liksom, de kom de samme kidsa hver uke en stund. Og både Katta og Drift var i den bunchen. Katta og Drift var fra det samme klikket. Drift gikk ikke i den klassen, tror jeg. Men
De var down, way the fuck back og var liksom litt tidlig i gang da. Og det er super dope at nå er det en popstar og en battle rap legend på en måte. Men ja, fordi jeg, første gang jeg møtte Petter da var på, fordi året etter så var det jo da second round knockout på Rockefeller. Og da hadde dere med Katta. Yeah. Og så ringte en av dere ringte meg utenfor, for da var jeg jo med og liksom arrangere litt, og jeg solgte mixtapes i en sånn egen bod og sånn. Og da ringte dere meg og så lurte på om det var noen måte å, for han var 17, så få han inn. Så jeg husker vi sneiket han inn bakveien og fikk ordnet sånn at han fikk lov til å komme inn da. Så det er veldig funny, men hva tenker du om liksom, det som er funny med han er jo liksom starten hans. Han gjorde, var i TP og jobbet med lyset, og så der han er nå da, hva tenker du om Katta sitt veivalg og hvor han gikk? Altså for å være helt ærlig, det er sånn at det høres teit ut å si det liksom, men det er for real liksom. Det er sånn at jeg har ikke TV, jeg hører aldri på radio. Jeg er fullstendig shielded fra på en måte nesten all musikk som jeg ikke oppsøker liksom. Som man faktisk, altså, jeg fikk meg liksom når André, Charlotte André Jensen og var med å spille Spillemann og sånn, skrudde på sånn, jeg har ikke hørt den låta heller liksom. Nei. Det, så jeg har så vidt hørt noe av, jeg vet jo hva du sikter til, yeah. Men det er ikke sånn at jeg på en måte actually har satt meg inn i musikken til å pass judgment on it. Men jeg har jo fått med meg at liksom, for det første, han har gjort det way, way bra sånn by the numbers. Og det virker som det er, altså det er det han vil gjøre, og han er cut out for it på en måte. Hva kan jeg si? Det er sånn der, ja, han har jo musikken hans føles veldig sånn der Østfold. Ja. Sånn der. Men han har vel, for det første er han jo nice rapper. Altså, når han skriver og flow, og han ja, er jo liksom en student av rap da. Han er jo mye flinkere med stemmen og musikken og sånn enn han er til å skrive det på en måte. Men det er jo drit, altså jeg husker han kunne jo rappe helt sinnssykt fort liksom, og fortsatt cleant og tydelig og sånn. Da han var liten liksom, sånn han har et repertoar liksom. Men så tenker jeg også at det der, det høres bra ut liksom. Men jeg tenker at jeg personlig synes det er så sykt real, og bare det at han satt seg ned og bare, jeg er ikke keen på å være han fyren som røker harsj og lager sånn, det er grått ute i dag og jeg har det kjipt, og liksom, jeg er en blid fyr fra Fredrikstad som liker å dra til Granka og bli full og er Harry Nordmann liksom. Jeg synes det er så, bare så veldig, veldig real da, at folk, og da liksom bare stå for det og ta det veivalget. Ja, jeg skjønner ikke at det er noe sånn der. Nei, det, ja, det er jo real, men det er jo på en måte samtidig også litt sånn selvfølgelig på en måte, at sånn, du må jo bare gjøre det du vil. Og du kan jo ikke, altså du spør meg, men så klart, ikke sant, jeg er jo way the fuck utenfor målgruppen for den musikken her. Altså, ja, så klart, Petter vet jo også at jeg kunne ikke finne på å høre på det. Ja. Men at the same time, når kidden til halvsøstra til kona mi kommer og besøker oss på ferie og er mad fan liksom, ja, så sender jeg en sms, og så sender han tilbake en fucking sånn der video message til, ikke sant, sånn, ja. Han er jo, jeg føler han er akkurat der han skal være liksom. Ja. Og jeg tror, ikke sant, når det gjelder spyttinga, så er det sånn der, ikke sant, Petter, han er nice med timingen og touchen og sånn, og så er han ikke sånn der nerd egentlig når det gjelder å grind out bars eller, ikke sant, sånn der. Jeg tror at han også, sånn der, når det gjelder å være en spitter, så tror jeg at han nådde nivået sitt på en måte. Og så i stedet for å bare fortsette å gjøre det om og om igjen, ikke sant,
så har han gjort noe annet som er en million ganger så accessible, og som, altså for å si det rett ut da, som selv om han er flink til å rappe, så føler jeg ikke at på en måte verden har på en måte gått glipp av noe helt crazy, ikke sant? Mm. Men det de har fått, whoever som liker det, som katastrofe han som finnes nå, mm. han er det jo bare en av. Mm. Han er den der joviale folkelige mafakeren, men han er fortsatt ikke på en måte Freddy Kalas, eller altså. Mm. Så han har sin lane da. Mm. Somewhere in between her, men han kan fucking gjøre Marcus Martinus låter eller sånn der, men nå har han jo virkelig en sånn der, en spot som er bare hans, liksom. Mm. Så jeg kan ikke skjønne at noen skal mene at han har gjort noe feil. Nei, men Petter kommer til å komme i den podden her, sånn at jeg vil grave litt i de som var med tidlig. Ikke sant? Og snakke litt om han. Men second round knockout... Det var en ganske fet battle. Dei, bevepnad Chokis. Ja, ja, det var første gang jeg møtte han. Og da var det jo back to freestyling. Og det tror jeg nok var den beste battlen til da i Norge, kanskje. Som vi kunne jo gå litt back to back med rebuttals og actually see ting som svarte på hverandre og sånn. Tror jeg var ganske kul, liksom. Ja, kjempekul. Og det er jo faktisk den første videoen på YLTV som en kanal, som en YouTube-kanal, startet det året i 2006. Det er Reefa drar til Norge vlogg, ja. Med Shazam og resten av Reefa som filmer, og de er på Rockefeller og henger med Makaber, og det er klipp fra battlen og sånn, faktisk. Ja, ja, kjære Shazam og hele gjengen, ass. Smojo og Freezy Loke og... Men det er også, det var jo også den battlen hvor det var noen som kastet noe i ansiktet ditt. Var ikke det... Den storyen, det var fett at du nevnte, let me tell you a story. Yeah. Fordi, ikke sant, det her går tilbake til Stray Spitten. Mm. Da jeg tappte mot Aksel. På den tida så var det sånn der... Når battlen var ferdig, ikke sant, så skulle man på en måte sånn der... Hvis jeg husker riktig, så er det som dommerne på en måte... Tror jeg bare visker i øret til han hosten, hvem som vant. Og så skulle man stå sånn der boksekamp-aktig, begge hånder han hosten, og så skulle han liksom løfte opp hånda til vinneren, da. Ja. Og når jeg og Aksel sto der, og han løftet hånda til Aksel, så ble det sånn der spontan revolt, på en måte, fra... Deler av crowden, det var ganske arbo. Ja. At det var mange som ikke likte det, at han vant. Og det ble palmet en øl på Aksel fra crowden. Altså, det var jo ikke farlig, for det var jo i en plastbeger. Men det var bikkja som palmet den. Den ølen? Ja. Ja. Det visste jo ikke jeg da. Nei, nei. For den kom jo bare susende fra crowden. Men det får vi vite etterpå. Og så... Kommer vi til den battlen her, meg mot Oral-B. Ja, for det var da det ble kastet, Oral-B, eller Shazam? Ja, det husker nå... Jeg er litt fussy på det selv, skjønner du, og så har jeg ikke rukket å se på det. Nei, det må være Oral-B. Ja. Jeg tror absolutt Oral-B, som er neste gang jeg battler på Rockefeller, ikke sant? Etter Stray Spitten, ja. Oral-B var først. Ja, det var mot Oral-B. Ja. Pretty much helt sikker på det. Ja, fordi Aksel var host. Det vet jeg ikke. Jo, jo, jo. Fordi han er en av de som står på scenekanten og speider etter den synderen på video. Ok, lettis at du fortalte det. Da blir storyen enda bedre. Fordi i hvert fall, jeg står og rapper, og så plutselig kommer en lighter flyvende, liksom. Og den treffer meg her, liksom. Ja. Midt mellom øya, så brillene mine detter av. Men jeg klarer bare å keep rapping, og... Jeg tror brillene faktisk datt ned, på en måte. Jeg var såpass langt fremme på scenekanten at jeg tror de datt ned foran scenen.
Men det jo Rockefeller, det jo sånn, det var ikke crowd helt foran der, eller i hvert fall fikk jeg brillene igjen fort da. Jeg tror jeg til og med puttet dem på meg mens jeg rappet. Jeg husker ikke, men i hvert fall, jeg klarte å fortsette å rappe helt unfazed. Men jeg tror heller ikke jeg kommenterte det, og det derfor jeg sikker på at det mot Oral-B, fordi jeg hadde writtens, ja. Som jeg kunne. Ja. Og det hjalp meg både å bare rappe videre og klare å ikke miste fokus, men det gjorde jo også at, altså hadde jeg freestylet, så hadde jeg jo garantert sagt noe om det. Ja. What the fuck is this, permanent lighter, bla bla, da hadde jeg rappet om tankene mine, da hadde det vært, så jeg sikker på at det Oral-B battlen. Ja. Men uansett, den lighteren kommer flyvende, treffer meg midt mellom øya, brillene fyker av, men jeg bare rappet videre. Fikk egentlig love fra crowden og nærmest extra points for å ikke bli satt ut. Det var jo mot Oral-B, og de var jo allerede keen på å hype meg. Og det her var på en måte big mystery. Jeg visste aldri hva som skjedde, liksom. Annet enn at heldigvis gikk bra, da, og den lighteren ikke traff litt lenger til en av sidene, på en måte, eller? For den traff jo hardt, liksom, så det var flaks at den traff øverst på nesebeinet. Ja, det var merkbart, eller? Ikke et brilleglass, på en måte, som hadde blitt dyttet inn, liksom, eller? Men anyways, så noen år senere, liksom, jeg husker ikke hva anledningen er, men så står vi i den der Kristeparken, også kjent som Narkisparken, på some occasion, og jeg bare til puff da. Det er meg, Cast og Dinson. Og du vet, Geir... Jeg lover at det lukter Dinson. Ikke sant? Geir er en komo, fucking, han er sånn, han kan fucke med folk, liksom. Ja. Så når vi står der, ikke sant, så out the blue sier han bare sånn, hei Dinson, hvorfor tok du og palma den lighteren på Nils når han battlet? Og jeg visste jo ikke noe om at det var han, ikke sant? Og han ble plutselig... Fordi du ikke vet, så er Dinson broren til Aksel. Det er lillebroren ja. Til Aksel, ja. Så han hadde da til og med vært ute etter at man hadde hevn for storebroren da, ikke sant? Siden Aksel ble palma noe på, da han battlet meg liksom. Så anyways, da ble han super forlengt. Åh, sorry, jeg skulle ikke gjort det. Åh, det var ikke sant? Men så var det jo ikke noe dårlig stemning. Men jeg vet jo nå at det var din sånn som palma den lighteren. Og fordi da er det jo Jan, lille Philip og Aksel som typ sånn løper sånn og står sånn og bare hvem var det, typ. Lettis. Var deg mot Shazam siste battlen sånn før skis? Ja. Og hva var grunnen til at det ble sånn for din del? Det er basically fordi at det var ikke noe turneringer mer. Greiene døde ut. Altså jeg føler at først og fremst så var det jo den sinnssyke boosten rundt 8 Mile, den var jo ikke naturlig, ikke sant? Det var jo Hollywood-promo-maskineri-hype, ikke sant? Som hadde dratt i gang det, liksom. Som akkurat som at fucking kids har Star Wars-leker når de filmene er ute, på en måte, eller, ikke sant? Som plutselig skulle alle like battle rap. Det var liksom ikke sustainable. Ja. Og Norge hadde jo ikke en scene som på en måte var dope nok heller kanskje til å fortjene så mye buzz som det plutselig var, ikke sant? Så blir det liksom backlash eller whatever. Men I don't know hvorfor, altså det var vel han der Freddy Fontana, tror jeg, som pleide å ha de... Strayspittene. Ja, så hvorfor han slutta med det, det vet jeg ikke, for jeg kan aldri huske at de sleit med å fylle blå. Den ene gangen i året, liksom. Men, jo, men jeg nå skal jeg ikke skal invitere han til den podcasten her, men jeg mistenker, jeg synes å huske at den siste på blå, at det var sånn... Jeg husker i hvert fall at den engelske... Det var jo mye folk der, men at det var litt sånn, ja, dette er ikke... Nei, men den siste... Jeg tror den siste på blå var den med meg mot DVD i finalen også. Mm. Den er jo papin som fuck, den. Jo, men jeg tror ikke... Kanskje engelske delen? Jeg lurer på om de lufta og gjør det på nytt, ja, men interessen var ikke der, eller... Men da, det kan godt hende at det er i huet mitt, men når du sier det, faktisk... Nei, jeg vet ikke. Altså, at the time så var jo jeg bare på en måte en battler. Mm. Og jeg hadde jo... Hadde det vært noen nice premier eller et eller annet, så hadde jeg gjort det jeg, på en måte. Mm. Men... jeg vet ikke helt. Men det var jo dødt til jeg dro det i gang selv igjen. Nå kommer jeg på det pressebildet jeg tok av deg i trappa hjemme hos deg, med den der pokalen. Ja. Til King Size. Ja, jeg husker det selv, altså. Det var... Det var sånn... Jeg akkurat flyttet sammen med kona. Det var hennes leilighet på Majorstua der.
Stemmer det. Samma blokka där var kåken under det som är leiligheten till Anna Elling i de Elling-filmerna. Ja. Ja, digression. Jag bara kom på det när vi snackade om troféer, för det var som en bok i Battle Centrum trofé. Ja. Mm. Det har ju en del sån där pokaler hemma som svärmar faktiskt. Ja. Funny. Dette var også året første Ventings mixtapen kom, 2006. Ja, stemmer. Hva var liksom grunnen til at du gjorde Vent... Altså, det ligger jo i navnet da, men Ventings... hvor langt unna, når du begynte å slippe Ventings, hvor langt unna var debutskiva da? Var det sånn... I materialet så tror jeg ikke det var så langt unna på en måte som jeg kunne ha gjort det når som helst. Mm. Men jeg bare... Looking back så var jeg litt bitch-made. Måtte jeg drev utsatt i skitt. Jeg var komfortabel med å være sånn der... Han som alle synes er super nice. Underdagen, liksom. Og, ikke sant? Når han gjør det så kommer det til å bli papin, og så slipper du å vise noe. Så jeg har alltid vært litt sånn der... Jeg burde ha gått for noe mye mer, liksom. Mm. Og jeg ble litt sånn... I don't know, men jeg hadde alt for lite hasso. Gjennom hele 20 årene på en måte. Ja. Jeg basically bare surfet på at jeg på en måte var nice. Så plutselig så var det en situasjon der jeg liksom kunne leve av freestyle, ikke sant? Ja. Så grindet jeg ikke hardt nok med låtene. For det er jo nesten litt sånn at begge dine sånn peaks med battle rap, både da med battlinga og med Skis TV, så var det ikke sånn at utgivelsene og skivene og det fulgte etter. Nei, jeg har aldri pushet musikken der jeg burde gjort det på en måte. Nei. Altså, det burde jo fucking gjort det når jeg hadde den VGTV-dokumentaren om meg som en million folk så, liksom. Mm. Og det plutselig kommer 15.000 kroner inn bare på den der donasjonskontoen for undergrunnslegende. Mm. Der folk kan velge hva de skal paye for å laste ned, liksom. Sånn, skiva var jo dritgammel, og bare, fuck, hvorfor er det ikke noe nytt nå, liksom? Ja. Men nei, det ble, jeg tror det var liksom komfortabel, sånn, altså, jeg... Hva tror du hadde skjedd hvis undergrunnslegende hadde kommet da? Altså... Jeg tror... Altså, jeg tror for det første at jeg hadde vært på et sykt mye bedre sted, bare fordi at jeg hadde rekket og blitt på en måte med i gjengen, mens det fortsatt var noe som et CD-salg. Mm. Den hypen jeg hadde kunne translate it to actual physical copies. Ja, for så jeg tror nesten av folk... Innen jeg ga ut undergrunnsligende, så var det ingen som kjøpte musikk. Jeg missed the train med å drive munge rundt og... Men jeg også la for lite arbeid i låtene på Ventings. Ja. For at sånn nå du kan høre på en måte bare, som du sier, pointet om den holder seg så bra, så kan du på en måte høre på Ventings at jeg er ikke hungry like that. Det er sånn at jeg bare lager låter, men jeg gir litt F, men det er så mye... Looking back så synes jeg det er masse dritbra låter der. Jeg kan på en måte i bunn og grunn rappe litt mer naturlig enn mange andre, og jeg er litt mer velformulert, men jeg har ikke sånn der... Jeg klemmer ikke at det er noe mesterverk at all, liksom. Jeg driver jo fortsatt å lære meg dritten, og det er litt preget også det der at jeg var sånn dude som, ikke sant, jeg kunne spytte før andre, og så kom jeg ikke før andre til å være en nice låtskriver, på en måte, fordi jeg ble sidetracked av å drive og leve av den freestyle-greia og bare være nice på det, og liksom. Men så tror jeg også at veldig mange har nesten sterkere forhold til Ventings 1 enn undergrunnslegenden. Passibly, ja. Det er, ikke fordi... det er sånn hype-messig. Da den skulle skiva skulle ha kommet, så klart. Og så tror jeg... Jeg hadde dritmange av de låtene til undergrunnslegenden allerede da som jeg drev og holdt på. Det var helt hard shit. Mm. Jeg er ikke noe fornøyd med det opplegget i det hele tatt. Mm. Men det var sånn jeg gjorde det da. For jeg husker, da jobbet jeg jo vel på Stress. Når den kom. Og vi solgte jo Mad Ventings skiver. Det var det som var digg, ikke sant, også? Så skiva hadde ligget på Stress da, på platekompaniet. Ja, jeg mener, ikke sant, som du sier, den var i én butikk, og dere solgte Mad Copies der, men ikke sant, hvorfor the fuck hadde jeg ikke det her rundt overalt, ikke sant? Mm. Og det verste er at, ja, kall det en mixtape, men jeg hadde all original beats, nice, spilt inn mixta, mastera. Det eneste grunnen til at jeg hadde kalt en mixtape var at jeg ikke signet en distribusjonsavtale på en måte, ikke sant? Nei, hard shit, jeg skulle gått rett på å gi ut bare en dritbra skive med en gang, fuck alle de andre låtene. Mm. Altså det er ikke noe av hele Ventings 1 og 2, så føler jeg at det er en ordentlig bra låt som på en måte kan på en måte være med videre. Det er ingenting jeg leker lenger. Ja. Det er den eneste på en måte som jeg føler som står i en sånn som quality piece of work. Og alt det andre er bare sånn en dude som driver og rapper. Jeg har plukket ut liksom to låter som jeg vil snakke litt om da, ja, fra Ventings 1.
Og det er Reality Check. Ja. Med Tabasco. Macabre Venom. Nei, det er Tabasco, Tabasco Venom. Tabasco Venom, ja. Og det, den vil jeg nevne egentlig bare mest fordi jeg har lyst til å prate om Venom. Ja, ja. Hva, hvor traff du ham for første gang? Nei, utrolig nok så var jeg så han er jo fra Jessheim. Ja. Men jeg kjenner ikke han derfra på en måte. Første gang jeg ble kjent med han, så hadde han flyttet til Kristiansand. Og det var et jam der nede. Så vet jeg, aner ikke hvordan det ble arranged for, men det ble sånn at jeg skulle sove hjemme hos han. Jeg kjente ikke han. Veldig jam-tida. Ja, ikke sant? Jam-tida, det var sånn man gjorde det på en måte. Ikke sant? Vi hadde jo... man var jo ikke i en situasjon der man kunne på en måte kreve et hotellrom. Nei. Liksom. Eller visste så, nesten ikke at man kunne det engang, på en måte. Nei, nei. Så jeg skulle bo hjemme hos Morten, liksom. Og bare møtte han. Hei, jeg er Nils, jeg er Morten. Altså, vi visste jo om hverandre. Han visste på en måte bedre om meg. Men de hadde også hatt noen låter sånn, som man kunne vite om, på en måte. Og jeg husker det var sånn der... han fortalte meg sånn der... Altså, jeg har jo gått på skole på Jessheim, jeg har jo Mad Peoples, og de vet veldig godt hvem jeg er der, på en måte. Så jeg husker han fortalte meg sånn der at... nei, han hadde ringt opp da til The Homies på Jessheim og hørt sjekka, om, hørt om meg da, og ja, jeg har Rio, og det var fikk stempelet. Sånn, det sa han sånn rett ut, sånn, det var åpningen nesten, sånn... I've been looked you up, liksom, og det er... Og så var han jo bare bra fyr og talentfull fyr da. Han er jo, jeg føler at han er den, utenom de er de homies, så er jo han den fra Romerike som er nice, som i hele min generasjon. Og egentlig så er det jo ingen, altså det er på en måte Venom og Stella, og så er det lillesøstra til Stella igjen, så det er ikke mange... Så etter de, altså, det er ikke mange flinke rappere fra Romerike. Ja, Clean var jo på en måte, men han gjorde en annen greie da. Han var ikke sånn folk så på han som, åh, han spin fire på en måte. Han, men, men han var også forut for sin tid. Ja, ja, jeg sier absolutt ikke at han var dårlig at all. Jeg ville bare hive det inn der. Han gjorde noe litt annet på en måte. Men vi var jo på en måte alle forut for vår tid på forskjellige greier. Men Venom føler jeg også at han er sånn. Han kom litt etter som du snakket om Paul og Johnny. Men jeg føler han hører litt med. Jeg føler at det er en whole gang of motherfuckers som er min generasjon, som er sånn der. Unnskyld hvis jeg glemmer noen, men la meg skjære. Altså meg, Paul, Johnny, Venom, Thor Even, Pete, Bad Spit, Grotesk. Det er flere motherfuckers som har vært med på en måte å forme den her spyttegreia og ta litt sånn ledelsen underveis, eller hva skal du si, sånn der, og du, man hører en ny, man tenker, oh, han got it going on, sånn der. Morten var jo litt mer, vi på en måte gjennom skolen er jo litt mer laid back, og vi rapper ikke så høyt, så han er litt mer på den der Tupac-er opp, liksom, å dra på, litt mer sånn passionate, men han er i bunn og grunn en sånn der pen game spitter kind of motherfucker. Litt som fra samme skolen som oss, da. Og det X-faktoren i form av stemme og presence. Så han er bare en dude som vi på en måte synes jeg alltid har kommet godt overens med, og en fyr jeg har respekt for da, og en fyr som jeg fortsatt er sånn der, som jeg reach out til jevnlig, altså annet hvert år da, som ja, hopper du på den låta her, eller? Og så sier han ja, og så går det en måned, og så sier han ja, og så er jeg for mye klare, liksom. Men jeg tror jeg er den eneste som jeg fortsatt driver og maser på den, og han er ikke sånn 100% avvisende i hvert fall da. Han har jo vers på Rett rundt hjørnet, som er by far det siste verset han har lagd, eller lagt i hvert fall da. Ja. Morten, du er hjertelig velkommen til å komme hit og tell your story. Ja, ja, han er bra. Ja, nei, og så hadde jeg egentlig notert også jeg vinner featuring katastrofe, men nå har vi snakket om Petter, så jeg føler egentlig den er good. Og så ville jeg også snikskryt, så du gjorde meg etter. Men, det her men var når du først var inne på den låta fordi du ville snakke om Venom, så la meg også si at det jeg tror jeg er Tabasco sin første låt på norsk. Og, han er også hella nice der. Ja. Altså man kan høre at han er også en av de som får det til, liksom. Ja.
Ja, men det, ja, men det var for, det var min favorittlåt fra den den skiva da. Ja, helt klart. Men jeg skulle bare nevne også det, for det her var jo MySpace-tiden. Hvor jeg grindet hardt på MySpace. Og jeg snakket ganske mye med Organic på den tiden. Dope. Fett skjær at Organic er sånn fett. Fordi den kanadiske scena var litt sånn on the rise på MySpace på den tiden. Ja, og han var liksom en av de sånn domin... Han var litt sånn, det høres veldig kake ut å si det, men han var litt meg i Kanada. Så via han så kom jeg i kontakt med jævlig mye sånn folk i Kanada. Og han var liksom gatewayen min. Og vi var Facebook-venner helt til han plutselig var sånn big shot og startet Battle League og sånn. Så tror jeg han exa ut alle, han var usikker på hvem han var. Men jeg bare kom på det at det var på den tiden. Superduper bra dude liksom. Han mye funny stories med han liksom. Han var jo også ordentlig ganske kjent battle-rapper før han startet sin egen liga. Ja. Ja, da litt, var han fra vår skole liksom. Jeg tror ikke han battlet når jeg hadde noe, eller det vet jeg ikke da. Men jeg bare husker at jeg lurer på om han hadde en hiphop-side eller et eller annet. Om de hadde en nettside som het sånn hiphopcanada.com eller et eller annet, hvor han var involvert. Hvis det var sånn 2004-5-6, så vant han Tete Barrows i Toronto på en måte da. Ja. Og så ble han kjent for verden, World Rap Championship 2007. Ja, ok. Ja, da gjorde han jo det da. Men jeg husker han hooket meg opp med han Cardinal, Official og litt sånn folk da. Og han kjente jo apparently Drake på den tiden, men jeg hadde jo ikke noe... I didn't know. Ja, for jeg husker første gangen jeg møtte han, så var det jo... Da hadde vi jo bare satt opp... Critical hadde jo vært mellomann og sånn. Mm. Vi visste jo om hverandre sånn over nettet på en måte, men jeg hadde aldri møtt han. Og han henter oss, eller meg, jeg vet ikke hvorfor det var bare meg i bilen da. Jeg hadde vært på hotell og skulle kjøre et eller annet sted, i hvert fall jeg har nettopp møtt den da. Og vi kjører rundt i bilen, han sitter rundt der. Og han kjører rundt med en diger vannbong, liksom, ved siden av setet, liksom. Tar en huge talk, liksom, og så blir vi pulled over. Og det er sånn, det er 2 minutter siden jeg møtte han, liksom. Mm. Og snuten Boyd stopper oss, tar weeden hans, og så litt sånn ut av bilen, småting liksom. Og så er det cool liksom, skal han snuten dra videre? Så det er sånn Galaxy spør, skal du ikke ta bongen min? Og så sier han snuten bare, I don't want that. Så jeg kjører videre, all good. Ja. Kan han da? Og så kom vi, dette har vi snakket litt om, for det vet ikke dere som hører på og ser på da, men vi snakket litt om Danmark, før vi, og vi har jo snakket om Danbo. Ja, ja. 2007, så... Fy timeline før skyter den ting på 2006, eller? Ja. Så get it right. Ja. 2006 er også official på en måte starten av stor overraskelse, da vi fikk det navnet og skytter det. Mm. Og det er da vi begynte, og da spilte vi på den store humorfestivalen på Latter, og da vi begynte å gjøre sånn type shit da. Mm. Booking med stand-up Norge og mer den type scene liksom. Ja, 2007, Danmark. Da begynte du å skrangle og dukke opp litt sånn danske ting og gjøre litt sånn danske moves. Dere ja, dukket opp på flere farve. Skrangle sine hookups, bortsett fra Danbo da, som vi begge var da med. Ja, flere farve var jo bandet til Danbo. Ja. Dere var med på skive med flere farver og... Var vi det? Ja. På flere farveskiva? Ja, en flere farveskive. Da har du jo skrangle featuring. Wow, fett. Ja, jeg har den med... Flere farver er jo... Altså, jeg føler det er lov å prate om det her nå, men ja. Det er så funny story, det er så lenge siden at jeg tror ikke noen dreper meg hvis jeg snakker om det nå, på en måte, men for y'all that don't know, flere farver, det var gruppa til Danbo, og de var sånn kind of gay as fuck, uten å være homser, ja. Så bare hadde de sånn super gay image, alt var sånn rainbow, og de spilte meg. Ja, det var gimmicken dem, liksom. Ja, spilte meg på en sånn gay kind of greie. Og så lagde de et annet band, On The Low,
som ingen visste at var dem, som het Odense Assholes. Og det ble huge i Danmark, huge, fordi liksom. De gaybasha. Ja, de var sånn der super, altså de var sånn noen vil kalle homofientlig og kvinnefientlig, og de var jo sånn den mannegruppen Ottar stereotypen ja, ja. I rapform. En av de største smash-hitsa var jo Kelling. Du kan ikke kabil, Kelling. Ja. Du kan ikke kabil. Og så hadde de bøsser blør lyserosa. Ikke sant? Men det som er så var fucking brilliant, det er at, ikke sant, Odense assholes, de var masked up. Ingen visste hvem de var. Og det var egentlig, ble det sånn der, man faktisk hatet på dem. Litt, det var sånn controversial, til det var en sånn famous gay politiker på nyhetene som ble intervjuet. Han bare, ja, skjønner dere ikke at det er humor? Er det helt dumme, liksom? Hva er det dere hater for? Men uansett, så hadde de en fucking turné med Mad Sold Out Shows. Ja. Ingen vet hvem Odense assholes er. Og så har de flere farver som oppvarmingsgruppe, som er for det første en gay-ass gruppe som Odense assholes-crowden ikke føler, liksom. Og så vet ingen at det er the same dudes. That's fucking brilliant. Ja, og de hadde tv-serie, og de hadde svære videoer, og de solgte ut store, og de solgte merchandise for days. Det var helt sjukt, liksom. Hvor lettest er det ikke at den oppvarmingsgruppa som crowden høyte på er the same dudes, liksom, som main acten? Men det her er jo Dambo, i mitt hode, da. Dette er liksom flere farvegreier, marketing-wise, kjempesmart, Odense assholes. Det husker jeg nesten at jeg her hjemme i Norge, for jeg visste jo, ikke sant, vi visste jo hvem det var, at jeg var sånn, faen, vi skal ikke bare gjøre det, altså sånn, vi skal ikke bare bøffe hele greia og kalle det et eller annet sånn Namsos assholes, eller, jo, men så mener jeg at bare, herregud, det her er så smart, vi må bare blåkopiere det, fordi da var ikke nettet sånn at ting som skjer i Danmark nei, lekker over, liksom. Så, ja. Men ja, dere gjorde litt ting, og så dro vi til... Ja, hooket opp med det danske. Jeg spilte jo også på Roskilde det året, tror jeg. Mm. Der var det jo dansker. Ja, la oss snakke litt om Roskilde. Fordi for det første så var den litt sånn... Folk ble litt sjokkert, eller sånn... Nils med skill skal spille på Roskilde. Folk ble... Ja, det var jo... Jeg synes jo også det var en... På en måte overraskende dope booking etter, og det var jo heller svær crowd og dritfett, liksom. Og det var ganske mange på det showet. Ja, ja, det var jo noen tusen, på en måte. Det var jo den her, de hadde jo en fast teltscene. Ja, ikke sant? Nordic by Nature heter det. Så de gjorde hvert år at de booka. De gjør vel det enda, tror jeg. To danske og en svensk og en norsk act. Ja, jeg tror de enda har sånn kvote. Jeg tror sånn Ivan Ave og Sushi Kobe har vært sånn norske rap-kvote. Jeg husker de to årene før meg, så var det i hvert fall Gatas Parlament og AKSS. Mm. Og det har vært tungt vann og klovner og sånt. Ja, ikke sant. Ja. Jeg har glemt hva han heter, men han svensken som spilte der, han vet at jeg er homie av deg. Mm. Fuck, jeg har sett hans hjemme, men da har jeg glemt hva han heter, ass. Men jeg tror han er noe som bakmann nå. Ja. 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 Det er langt borte. Men ja, det var jo... Det er jo svært, spille på Roskilde er jo... Ja, ja. Superdope. Det er jo på en måte bucket list type shit. Det er liksom ja. Dritfett. Men følte du at det fikk noe... lagde det noe waves? Fikk du danske... Har du danske fans, liksom? Jeg har jo mange danske fans, men det er jo fra battlinga. Ja. Jeg vet ikke om at jeg har mange danske fans på grunn av det. Altså, det showet var jo... Spilte jo faktisk... Mest låter fra Undergrunnslegende før den var ute. Ja, jeg vet noe. Det var jo fett å møte folk som man kjenner seg enere, og som at man har... Det er nice for CV-en om bare det å liksom øve inn det showet til det punktet hvor du burner det, liksom. Mm. Det var... At the time så var det Jan, fordi Riz hadde migrert til Tromsø, liksom, så var meg Jan. Nei, jeg følte vi vokste mye på det, liksom. Men der jeg skulle, dit jeg skulle da, var, vi var jo, du, jeg og Skrangle, dro til Aarhus Took It, som var liksom Danmarks ja, ja. Hip-hop-festival. Ja, jeg husker flere folk som jeg synes var der, og Nex var det, men jeg,
Ja, det var jo veldig sånn. Han var en sung fra Jessheim og... Ja, det stemmer det. Ja, ja. Og... Men det var jo... Jeg er litt sånn talkete tur, skal jeg være helt ærlig. Litt sånn iffy på minner. Men det er jo en del ting som jeg har lyst til å snakke om. For det første, husker du hvor vi bodde i Aarhus? Jeg har noen bilder av noen sånne køyesenger. Ja. Ja, vi bodde på sånn vandrehjem. Ja. Hvor vi, jeg husker ikke om du og jeg bodde på samme rom, men jeg i hvert fall bodde på rom med den sykeste fyren jeg har møtt. Altså sånn, fram til da så var jeg all good med vandrehjem og sove i fellessaler og hjemme hos folk og brydde meg ikke. Men der så havna jeg på rom med en eller annen sånn fyr fra Schweiz som fortalte så mye sånn syke greier. Alle historiene hans var sånn der and then I was in the mountain and I ate some acid. Og så bare følte det noen sånn tirade med ting han hadde gjort, hvor jeg bare satt med, og han bare sånn helt syke historier hvor han liksom hadde gjort sånn fucka greier, og om det var liksom spise drit, og det var bare sånn. Og så, bare sånn for å liksom forverre, var hans eiendeler var en plastikkpose med sånn revet avispapir i. Og så hadde han sko, jævla slitne sko, som det var blod opp, altså sånn størknet blod i skoene. Et eller annet sted så har jeg bilder av dette. Jeg har tatt bilder av tingene hans. Det er jo en brilliant måte å få folk til å holde seg inn i det, hvis du bare går ut med en bærepose med revet avispapir. Da skjønner folk at bare han der gidder. Ja, og så hadde han sånn pakke med rulling, sånn pipe, tror jeg. Han var veldig sånn, hele han bare osta sånn seriemorder. Så jeg husker når jeg skulle legge meg om kvelden, så, og jeg så over han, så husker jeg at jeg er jævlig, sånn ekstremt paranoid, men jeg stramma for det første beltet på buksa mi, så han ikke kunne ta den av. Og så tok jeg alle verdisakene mine, typ sånn digitalkamera og sånne typer, så la jeg senga, så lå jeg og sov oppå tingene mine, med liksom dyne opp. Altså, han fyren, han frika meg så jævlig ut. Men det som var funny med det der... Da fikk du delt det. Ja. Ja, nei, men det er bare sånne der ting som jeg kommer på i forbindelse med Aarhus-greiene, fordi det var jo sikkert jeg som bare ble helt frika ut av det der. Jeg husker ikke så mye av den turen, annet enn at jeg ble litt traumatisert når Willy D tok ut kølla si. Ja. Ja. Og jeg er jo Mad Ghetto Boys-fan. Ja. Så... jeg husker at altså Willy D spilte i Oslo også. Ja. På samme turnéen. Det tror jeg var før. Ja, det var det. Det var egentlig sånn at... bookingen først, når vi kjøpte billetten, så var det egentlig Scarface. Mm. Som er vel sånn der pretty much det riktigste svaret på beste rapper noensinne. Sånn all in all, hvis man skal være fair på en måte. Mm. Og var jo gledet oss til det, så klart. Men jeg er jo en av de som liksom faktisk, og han blir replaced med Willy D. Det er kind of all good. Ja, word. Ja. Willy D is a legendary ass dude. Mm. Jeg er på en måte sånn, altså, av rapgrupper, liksom, som jeg har pumpet mye, så er det på en måte Ghetto Boys og 8Ball & MJG. Det er de, liksom, som har vært mye mer på enn av andre grupper, da. Som og, egentlig gjør at du og Pimplotion er sjelevenner. Ikke sant? Ja, ja, for jeg snakker med han om det. Vi har faktisk, jeg tror han har samme favorittprodusenten som meg, som er T-Mix, ja. Han som heter Smoke One først, som lagde nesten alt på Swan House. Og også blodfan av alle Mike Dean beats, liksom. Han som gjorde veldig mye på Rap-A-Lot. Men anyways, det var Willy D-konsert, og i Oslo så husker jeg han drev og liksom åpnet buksesmekken, og så liksom hadde fingeren ut igjennom, og var på en måte teasen. Men han tok ikke ut kølla. Nei. Men det gjorde han i Aarhus. Tok ut kølla og prøvde å stappe den i kjeften på en dame på første rad. Og jeg stod på en måte bak, så jeg kan ikke huske om hun actually tok pikken. Nei, jeg husker det, for da var jeg ganske nærme og tok litt bilder og sånt.
Og det som skjedde da var at hun, i likhet med veldig mange damer på rapshow, driver og stikker ut hånda, og så liksom tar i det området. Og han blir litt sånn der, hei, vil du noe? Så han tar litt sånn tak i hodet hennes, og så tar han ut kølla, og så legger han kølla i panna hennes. Og så var litt sånn, ja, nå har du fått den. Du har mast om den, liksom. Og da ble hun bare, ja, jævlig satt ut i likhet med deg, for da husker jeg ansiktet ditt. Det er så, jeg har så klart minne at du bare... At jeg gikk ikke inn på å se kølla hans, eller klar for det, liksom. At du liksom nesten sånn, typ sånn, slutta å blunke, eller sånn, bare var... Du var bare skarp på deg. Jeg husker sånn moment, sånn jeg husker det, så er det sånn, hun dama... Jeg tror hun var der sammen med en dude. I don't know om det var typen hennes. Shit, det har jeg glemt. Jeg vet, jo, ja, ja, den var det. Jeg vet om det var typen hennes, eller om det var bare en venn eller et eller annet. Men sånn jeg husker det, så tror jeg husker det som at han var litt mer sånn teasing med å ta ut kølla først. Ja. Fordi her drev hun det, i Oslo også. Ja. Kinda på samme sted i showet, tror jeg. Altså, jeg mistenker at han been pulling out the cock. På samme sted i showet. På samme måte som Ari sparket til folk. Ari, på samme sted. Jeg skal akkurat liksom, si det. Altså, for å si det rett ut da, hvis du sjokkerer crowden, ja, så de går og prater om showet ditt, ja, så er det heller bra PR på en måte. Sånn, ja, jeg har pratet om denne episoden her since. Men uansett, sånn jeg husker det, jeg ser ikke om hun tar kølla hans i kjeften, for jeg står på en måte rett bak, så jeg ser liksom baken hennes. Men jeg oppfatter det som at han vil i hvert fall at hun skal det. Han duden ved siden av hun sier ikke gjør det. Og Willie D på en måte løfter hånda si på en sånn voldsomt truende måte til han vennen hennes. Og bare, ey, og du holder kjeft nå hvis du driver og sier at hun ikke skal suge meg, liksom. Han er jo fucking pro-boxer også, liksom. Han så ut som han var klar for å give violent, liksom. Men det var en weird-ass situasjon hvor han trua en dude på... På første... Jeg hadde helt glemt at... Som anbefalte på en måte hun dama å ikke suge kølla hans live der, liksom. Det var, it was a weird ass situation, liksom. Ja. Og, men ja, men jeg, bare, nå, jeg husker ikke dette i det hele tatt, men jeg bare fikk noen sånn vagt minne, enten om hun ble med han, eller om det ble... Og de kranglet, de to. Altså, ja, en jente og en dama, eller et eller annet. Men jeg husker at det var super weird. Og la meg for øvrig nevne, liksom, som... At some of the best shit out there, liksom, er at Willie D har en fucking life advice column i en avis som heter Houston Star, er det vel? Mm. Så liksom, for dere som ikke vet hvem Willie D er, som bortsett fra å være sørstats-rap-legende, liksom, så er han jo også på en måte legendary fuck-up, liksom. Altså, han har tatt veldig mange dårlige avgjørelser i livet sitt, liksom. Mm. Og blitt besta for det ene og det andre, og skal starte weird-ass-karrierer godt opp i året, sånn der... Fra avstand så virker han som en dude som har tatt en del dårlige avgjørelser, da. Mm. Men han har life advice column. Der er sånn der, skriv inn og still spørsmål til Willie D om whatever i livet, så får du råd, liksom. Og det er ikke som en hvilken som helst life advice column, liksom. Willie D, han føler seg selv, han gir noen ganger sånn der spesifikt fjerne råd, liksom. Sånn der, for eksempel så var det sånn der, en dude spør en sånn der, en dame han som var fan av Maroon 5. Ok. Og så hadde han en gang han skulle splash out, altså han kjøpt billetter til Maroon 5-konsert med sånn meet and greet til bursdagen hennes eller whatever. Og så etter de kom hjem fra showet, så hadde han fått på en måte tidenes BJ og whatever. Og han var på en måte happy med det, men han følte at det var så obvious at hun var så worked up og hot and horny da, fordi hun hadde møtt han av Adam Levine, som hun digger med. Så han spør sånn her, ja, hvordan skal jeg håndtere det her, liksom? På den ene siden synes jeg er fett, på den andre siden så føler jeg at hun er en ho, og sånt på det. Hva skal jeg gjøre, liksom? Og da svarer han liksom basically da, sånn her, 361 dager ut av året, så skal dere på en måte late sånn her aldri har skjedd, liksom. Og bare leve som før, liksom. Og så vil jeg anbefale at 4 kvelder i året, så skal du late som du er Adam Levine, og da kan hun få leve ut den fantasien, og jeg vil anbefale blant annet 4. juli, altså en av de dagene. Ja.
Det er det beste jeg har hørt. Men det skal sies da, at når han var i Oslo, så traff jeg han, og jeg, etter konserten så dro vi på Klisjé, så var det et utsted som ligger, ja, nå ble jeg litt sånn, hvor er vi hen i forhold til bygningen, men i hvert fall på jævla Fridtjof Nansens plass, ja, foran rådhuset. Og da dro vi ut på byen, og da hang vi jo, og for dere som har hørt Oral-B og Pimps in podcast, jeg har fortalt det her før da, men der, da dro vi ut, og da var det meg, og Willie D, og Saigon, og liksom på byen sammen, det var en jævlig weird greie, og var liksom i vippen der, og fikk drinks, og det var god stemning og sånn, og så skal jeg gå på do, og da står Willie, med liksom buksa, det er veldig gøy at Willy som buksa, ja. Og bli sugt av en jente på doen på Klisjé da, på denne her klubben. Ja, en sånn blond jente. Og drit mange ganger før, og aldri spesifisert hvor det skjedde, så jeg har alltid sett for meg at det var på Rockefeller på backstage. Ja, nei, det var da på doen da, rett ved, typ ved urinalet, altså sånn urinalet på siden av de da. Så hun som sugde den var ikke en concertgoer? Nei, jeg tror ikke hun visste hvem han var. Altså, for shit. Nei. Hun kunne, hun har aldri hørt Scarlet. Sånn nei, men mer sånn... Jo, men ikke sant? Utestedet og folk der oppførte seg som han var somebody. Og da mange år etterpå, så blir jeg introdusert for nye kona. Til en kompis. Og da er det hun dama. Oi, oi, oi. Og det var bare... Men hun husker jo ikke meg. Nei, du er han som kom inn. Ja, men ikke sant? Jeg tror ikke jeg var jeg var en fotnote i hennes. Men hun er jo et fucking kapittel i mitt liv. Den liksom... Hvor jeg liksom ser... Hvor er de erigert? Vei tommen din der? Nei, det er jo gal. Nei. Ok. Vei tommen din hvem jeg er godt? Nei. Så det er ikke sånn at han might check out the podcast? No chance. Nei, han har operasanger, han fyren her, så det er... Ja, for nå sa det jo nok til at hvis han hører podcasten, kommer han til å skjønne at det er hans dame. Jo, men han hører ikke på den podcasten, nei. Nei, bare gammel er han nå, eller? Nei. Men i hvert fall... Det er litt mange operasanger der ute, du er trygg da. Ja. Men så kom vi jo da til Aarhus, og Willie har vært på fylla med meg, og det er ikke sånn at han husker meg nå, nei. Men det her var en uke etterpå, sånn at såpass husker han da. Og så er vi backstage på Took It, og da, han er jo noen av de som arrangerte Took It, det var Henning Winter, kjære til han, men det var også en sånn klikken til Uso, som het Pimpolat. Pimpolat crew og de, der var det noen av de som var typ halliker eller sånn, det pimp-greiene var for a reason da, og da hadde de stilt opp masse damer da, på rekke som Willie liksom da satt liksom Willie på en krakk nesten og, husker jeg da, det var, kunne jo vært hva som helst, men og så husker jeg PTA ja, ja. Shoutout til han. Han skulle få noe sånn vinyl signert, eller liksom, du vet, han møtte opp med liksom hele Ghetto Boys Collection, og var litt sånn fanboy og signere og sånn. Jeg lurer på om han signerte litt også. Samtidig som de her danske G'sa skulle liksom, hei, plukk deg en dame, og det var bare sånn helt absurd situasjon, og de var sånn, ja, snurr rundt og vis frem det, og der kommer liksom jeg inn og bare... In the mix og skal si hei og bare, for faen, det var så mange. Det var første gang jeg traff LOC og Uso og hele den der gjengen der da. Og så husker jeg også narspillet på hotellet vårt. Jeg lurer på om du og Skrangle var på et annet nars, tror jeg. Og så lurer jeg på om du hadde lagt deg, hvis jeg ikke tar helt feil. Men da havnet jeg og drev jeg og drakk med, hva heter de? Revoltage. Som da er blant annet Es, så en av de gutta da, som nå er liksom produsenten til LOC og sånn, ja, som da var bare en sånn fersk rapper. Ja, ja. Så det var liksom en helt legendarisk tur da, det der.
Og så husker jeg at vi da på vei tilbake stoppet i Odense en natt. Ja, ja. Hvor vi sov på gulvet hjemme hos Stambo. Han er fup på... Ja, fup var der, og så var det han... Jeg lurer på om det var dagen etter før vi skulle hjem, så var vi i studio med han, litt sånn lille tjukke som er en av de liksom dominante i Odense assholes. Han hadde noe studio, en kjeller eller noe sånt. Husker det litt sånn vagt. Og det var sånn, nå skravler jeg voldsomt her, men jeg husker at når Odense assholes kom, så catcha jeg hvem det var på han. Ja. Han kjente jeg igjen, selv med maske, at oi, det er han tjukke kompisen til Dambo og Fup som var nede i den kjelleren og skulle ha noen gjestevers og sånn. Ja, det var faktisk, jeg husker at vi lagde den låta, og så husker jeg du drev og sa sånn, åh, ja, den collaben her, den må jeg ha på en av tapesa mine, for det er så perfekt at du med du Scandinavian networking kind of shit, liksom. Ja. Og så la han Fup verset sitt, og der sa han, Miguel Jøden, du kan zoom in flere faen. Jo, det stemmer, han disse jøden. Ja, ja, og da var ikke du keen på å fikke med den låta, for du var så mad fan av jøden. Ja, ja. Så da var, nei, jeg skal ikke ha den der allikevel, sånn, jeg husker det, det var han der, han var litt sånn der rowdy, han der Fup, han fyrte vel noen skudd i høyre og venstre, tror jeg, litt sånn. Stemmer det. Ja, jeg var jo down med jøden da, ja. Stemmer det. Jeg kjente ikke jøden etter time. Nei. Nå, først så var vi jo på en eller annen sånne All-Star Scandinavian Cypher. Hvis dere ikke kjenner til dansk rap, så høres det her jævlig fucka ut da, men det er en kjent dansk rapper som kaller seg Mikael Jøden. Også kind nå... of undergrunnslegende, ja. Men nå er han jo blitt programleder, så nå er han riktig kjendis som liksom TV-figur i Danmark. Lau TV og det er litt for bra. Lau pink for sånn. Ja, jeg var på en eller annen sånn der All-Star Scandinavian Cypher som Crit arrangerte, ja. Noen år senere, med han jøden. Men etter det igjen så har jeg blitt sånn der, han sendte meldinger med sånne kvoter, noen av de minst kjente battles med, sånn, han føler fortsatt, han er jo også battle rap legend, har jo gjort masse fete battles i Fight Danmark. Fight Night i Danmark, ja. Og ja, sånn der, jeg skal sende meg en melding at det blir da sånn der, han digger den der, cocaine is the only drug that can make a man think it looks good with a ponytail. Ja. Og det er fra en bæro som dritfå folk har sett, liksom, en bæro fra Australia, så han følger med. Så spørsmålet om jeg og Nils husker hvor vi var ennå? Jo, nei, han disse er jødene, ja. Ja, stemmer det, det har jeg faen meg helt glemt også. Det er derfor den låten ikke er på noen av dine tapes. Jo, men da jobbet jeg, for da hadde jeg også gitt ut en svensk tape, en norsk tape, så da jobbet jeg med en dansk tape. Det var jo litt sånn derfor jeg var på den turen også, og drev og samlet inn tracks og sånn, men den ble aldri noe annet enn den da. Jeg hadde noe LOC-greier og USO, og det var jævla kjipt, og jeg husker også Nick og Jay, som var liksom Danmarks tips, Erik og Chris, sånn super popstars da, de også skulle være med på den tapen, og i det hele tatt. Ja, så var det der, også de der organisert kriminalitet. Ja. Drev og gjorde noe greier med. Stemmer det. Han ene av de har noe sånn der, en mor som bor i Fredrikstad eller noe. Så Bena har kjent en av de fra way back. Så de også drev og sånn... De adopterte jeg jo. Bena introduserte meg for dem. Og jeg bodde på sofaen til da. Etter det så dro jeg til Danmark annen hver måned i sikkert 5 år etter det der. Og bodde på sofaen hjemme hos Lars FX. Fra OR. Og han var sånn, vi var på det nivået hvor jeg, han la ut nøkkelen. Han var ikke hjemme den helgen engang. Jeg bare bodde hjemme hos han og hang med de gutta der. Og Jonathan Lang fra den gruppa, han, fram til ganske nylig, så var han redaktør i Vice i Skandinavia. Faktisk. Så det er flere av de gutta som ble... Jeg har ikke hatt noe mye med dem å gjøre, men det, noen ganger så sender de sånn melding at de følger med på bære og sånn. Jeg tror de var, jeg skulle egentlig gjøre en bære en gang mot en super, nesten største battle-legenden fra England, O'Shea, som det har på en måte vært snakk om at vi skal battle hverandre mange ganger, men det har liksom aldri ordnet seg. Og vi skulle gjøre en battle i Danmark, men så, jeg vet ikke om du vet hvem Cadillac Ron er.
Men han var en legendarisk, den mest kontroversielle battleren ever, liksom. Ja. Som selv i battle rap klarte å liksom stir up. Gjøre folk grinte. Ja, ja. Cadillac Ron, legendary ass dude. Det var virkelig bare en av han, liksom. Og vi alle elsket han, men han døde på flyet på vei. Han skulle headline, da. Mm. Så ble det called off. I England? Nei, i Danmark. I Danmark? Ja, jeg og Shay skulle battle i Danmark. Ja, ok. Var det den der? Hva het den battle-ligaen der? Rap Slam. Rap Slam, ja. Ja. Og de hadde noen greier på å skilde og... Ja. Hvile fred Cadillac, så det er sagt. Det var fucked up. Han har jo... Ja, ikke sant? Han hadde jo en del... Kunne ta mye av mye forskjellig dop, da, ikke sant? Ja. Så han fylte på for han skulle være så lenge på fly, ikke sant? Ja. Og så bare... Shit. Svært litt her, liksom. Han er duden som blant annet gikk litt viral når han skjøyt opp i en battle og sånn. Så leser Complex Magazine intervjuet med han, det er det mørkeste greiene ever, liksom, men... Wow. Ja, ok. Ja. Nei, nå skal jo jeg hjem og lese om han og se alt, kjenner jeg, for det der er jo okay, sånn... Ok, det kan det mye. Ja, sånn kommer blodig til en battle, like, i snøten, og bare... Ja, det gjør det. Ja, meget spesiell dude, liksom. Men... Ja, nå ble det veldig sånn internt mimrette her på slutten angående Danmark, men det var jo på mange måter sånn, jeg hadde jo hatt jævlig mye kontakt med Danmark frem til vi dro på den turen, og var liksom good med mange bare via nettet, men det var første gang jeg kunne springe rundt og ta folk i hånda, og de fikk et ansikt til, og det holdt jeg på å glemme mest abuse her, det er at denne genseren her fikk jeg på den turen. Wow, dope. Faktisk, keep it trill. Det er et dansk klesmerke som heter Screwed. Vet ikke om det finnes enda. Men historien bak den genseren her er at jeg så den. Og keep it trill og meg som Sørstads-fan, jeg bare, ah, den var fet. Så jeg tok den. Bare bøffa den, liksom. Og så havna jeg på nasj sammen med designeren. Han som eide Screwed klesmerke. Lattis. Og jeg kommer inn på Narsha, han bare ser på meg og bare, den, hvor har du fått den genseren? For det her var ikke noe de solgte aldri den genseren her, det her var han og hans beste venner, oh, som hadde laget en sånn custom, så det fantes bare sånn x antall pieces, og Lattis. Det var liksom de gutta i den gjengen da, så han visste at, typ sånn, hvis du har den på deg, så har du tatt den av en av kompisene mine, liksom. Og da ble det sånn kjempedårlig stemning, og det ble litt sånn, det ble ikke fight, men det ble antydning til basketak på det nasje. Og så bare klassisk stil, at man går fra skulle fighte til å typ sitte panne mot panne og være homies for life, liksom. Sånn at i veldig mange år da, så hadde vi jævlig god kontakt. Men det var litt funny, fordi den her har ligget hos svigermor i typ sånn 10 år fra jeg traff samboeren min. Så nå når vi, for en måned siden, så hadde hun dro frem en sånn bag fra et flyttelass hvor hun bare, er ikke det her din? Så det er bare jævlig funny at, at den dukte opp nå. Før vi runder av Danmark helt, så la meg også si at på The Nordic by Nature Jammet, så var jo første gang jeg møtte altså, han som var hosten der, Per V. Yeah. La meg bare share at han, for jeg føler han er på en måte, når det gjelder til en viss grad battling, ja. men særlig når det gjelder bare freestyling, så føler jeg han er på en måte litt for Danmark. Det samme som meg da. Han er på en måte... Han danske supernatural. Holdt det freestyle-flagget høyt og gjort freestyle-shows, liksom, og vært han med fuckeren i Danmark, da. Han gjør det enda. Ja, ja. Altså, sånn, hvis det skjer noe historisk i dag... Jeg tror han har sånn årlig sånn der freestyle-wrap-up-året på typ sånn dansk TV, og... Han er mye sånn der, da. Ja, han har vært sånn dude som actually gjør sånn der... Gjør litt ting, på en måte, som ikke er bare sånn å rappe seg går, og... Men på en måte... Ja. Vet hva han skal og kan gjøre, litt sånn... Organisert kul shit med det på en måte. Så han føler jeg litt som kinship med det på den måten da. At det er ikke så mange av oss liksom. Kjære til han, og han jobber jo masse med Gatas. Han var ja, jo i... Ja, så han hadde feature på... Ja, og han var jo, han spilte vel her på 1. mai. Fett. På Gatas show. Ja. Så han... ja.
Nei, men skal vi, nå er det snart, nå har det vært mørkt i bygget her lenge, og vi har vært... Det er 3 år fremover, eller 2 da. Ja, men det skal sies da, for de som, dere kom hit klokka 8, og nå er klokka 12:30. Ja, ja, ikke sant? Så det på tide å, dra hjem. Ikke sant? Problemet at liksom, jeg både snakker skravler mer enn de andre, ja. Og la oss si, bortsett fra kanskje Jodske og sånn, noen andre, så høstler jeg egentlig fortere enn mange av de andre også. Ja. Sånn at jeg kommer til å leve like fort som du får slabberert meg. Han var innom en gang. Ja, men altså, du slipper jo 5 skiver til høsten. Det er planen. Ja, så det er en gyllen mulighet for å ta en del tre da. Bare å følge på Spotify først som sist. Ja. Takk for denne gangen, Nils. Yeah, bra som alltid. Peace. Kanskje vi kan ta en kaffe nå. Hva hvis vi kan ta en kaffe nå? Hør at vi kan ta en kaffe nå.